Ja, riktig god ettermiddag og hjertelig velkommen til dag 2 i Poker-NM. Dag 2 av heads-up-turneringen. Her ser vi også bord hvor det skal spilles fixed limit, og det spilles vel også fixed limit litt sånn utover I lokalet, men vi skal fokusere nå de første timene på kvartfinaler I heads-up. Og på TV-bordet vårt så sitter denne mannen, Øyvind Larsen. Han tre ganger norgesmester. To av de norgesmestertitlene har han fra nettopp heads-up-turneringen. Første gang den ble arrangert I 2009, og så fulgte han opp med seier to år senere også. Her har vi Sverre Rydning. Han ikke noen... Jeg håper å si ung gutt lenger han heller, selv om han selvfølgelig fortsatt ung sammenlignet med mange av oss andre. Men han kom jo faktisk på andre plass I U25-turneringen som gikk på Gardermoen I fjor høst. Da han jo ganske ung. Ja, han under 25, men så to meriterte spillere, men Øyvind Larsen veldig gøy å endelig ha han på TV-bord. Han har flytt litt under radaren sånn... etter at han tok sin andre heads-up-titel I NM-sammenheng. Men nå sitter han her I kvartfinaler, og greit å nevne også alle de 8 spillerne som nå igjen garantert minst 2595 euro, rundt 29 000 norske kroner I denne turneringen som hadde 800 euro I innkjøp. Nå det alvor. Det virkelig store penger på spill, og det tre heads-up-matcher unna en NM-titel. Starter da som I går på Blinder 50-100. Alle spillerne starter med 10 000 I jetonger, og så har de også et ekstra liv som de kan veksle inn når som helst og få ytterligere 10 000 I jetonger. Blitt litt action og en stor pott allerede tidlig her I hånd 1 etter at begge floppet par. Nå har de kommet seg helt til river. Det ligger 3300 I midten etter at Larsen har bydd 1500. Rydning velger solbrillerukken I dag, men han var nok klar over det at han skulle... Eller ja, sjansen for at han havnet på TV-bord, den var ganske høy, så da tok han med seg solbrillene. Fått tips om at det ganske sterkt lys her oppe. Og Rydning syner, og det betyr at Larsen tar et ganske stort jafs tidlig her. Og da oppe på drøyt 12 000. God start for Øyvind Larsen her. Får vi se om han klarer å utnytte den lille ledelsen til å legge tungt press videre. Ja, Morten Klein hevdet jo at han hadde nettopp Øyvind Larsen I knestående I andre runde I går, men Øyvind Larsen han slo tilbake. Og her sitter han to matcher senere. Ja, sendte Morten Klein ut av turneringen før han også da overvant Andreas Hagen på boblerunden I går kveld. Ikke noe smågutt det heller. Så da det kvartfinalespill nå da, og alle de som har kommet seg til kvartfinalen har jo vært gjennom flere kamper allerede, så de har på absolutt alle måter fortjent å være her. Rydning må åpne 4-2, Larsen forsvarer med 8-4. 8 I døra, en toer for Rydning der, Larsen sjekker. En kløver der også I floppen for Rydning. Han skal være Rydning, ikke Rydning. Rett skal være rett. Han sjekker bak, og så får han flushdrag på turn. Men det Larsen som fortsatt har beste hånda med åtteparet sitt. Ny check fra Larsen. Og tipper jeg at Rydning kommer til å by med treff og flushdrag. Det vil være egentlig ganske standard. Fint kort for å by på det sånn, med par og flushdrag og initiativet fra preflopp-spillet. Ja, for hvis han foran med det lave paret sitt, så kan han få motspiller til å kaste her. Og alle kort som kommer når du har to par skumle. Og så det også det, hvis han får syn og treffer flushen, så vil han ha bygd potten og kan by mer I bånden. I stedet så blir det Larsen som får en åtter til. Og igjen så sjekker han, og så sjekker Rydning bak. Har showdown value. Vil du spille position, eller sånn som de vil ha det? Jeg vet ikke, det vel last aggressive egentlig, men... Alle de andre kampene så bare avtalt vi vis, når du check, så vis. Ja, vi skal jo ta posisjon. Hvis du har lyst til det, så gjør vi det. Ja, da tar vi posisjon. Han blir jo opaque, motsatt, men vi sier bare vis, så...
Her får vi, vi snakket mye om det I går, Kjetil, for jeg var jo rimelig sikker på at Last Aggressive var avskaffet, men det har de valgt å bruke I denne heads-up-turneringen. Det var en av de tingene som vi skulle sjekke opp, og men det jo som Larsen sier her, at hvis vi bare avtaler at det blir, de tar dette posisjonen hvis det sjekket, så det greit. Det alltid enklest når de bare blir enige, og tonen jo god mellom disse to, sånn som det alltid på NM, så enkelt og greit å bare bli enige. Og Last Aggressor jo I utgangspunktet en ok regel, for det jo altså, enkelt forklart, da, for de som kanskje ikke skjønner uttrykket, så det at den som sist gjorde den aggressive handlingen, altså bydde, den skal da vise opp kort først hvis de kommer til showdown. Og det en grei regel, men problemet med den regelen at det ofte blir litt sånn der, I og med at begge regler egentlig brukes I forskjellige serier, så blir det litt sånn der, noen ganger I gitte situasjoner nesten litt krangling om du skal vise først, nei, du, vis først du, nei, du skal vise først, og så kaster man bort mye spilletid på akkurat sånne situasjoner, og særlig I turneringer hvor man spiller fullt bord, så jo det veldig irriterende hvis du sitter på det bordet, og ja. At det blir kastet bort masse tid på unødvendig diskusjon. Ja, så poker jo sånn at man den som den aggressive parten da, setter en pris for å få se kort. Men på preflopp, flopp og turn, så jo det kortet du betaler for å se jo da enten floppen, turn eller river. Og det jo først på riverbudet hvor du betaler for å se motstanderens kort. Så jeg synes det absolutt gir mening at de har gått bort fra Last Aggressor for hva som skjedde preflopp. Det behøver jo ikke påvirke hva som gangen I det en god del senere I hånda da. Rydning som floppet et flushdrag som aldri fylte. I stedet så treffer han en firer på river som beste hånda og får et syn av Larsen med konge og høyeren når han byr 525. Larsen kontrollerer der. Han legger lista ved å prøve å holde rydning ærlig med konge høy allerede nå. Følte vel at det var såpass mye andre drag da som bomma og han var jo best helt til den fireren para på river. Sverre Rydning da fra Lørenskog. Mens Øyvind Larsen, han kommer litt, han bor litt lenger nord. Ja, han mener jeg inngår I denne gjengen som vi snakket om I forhåndsomtalen, at i poker-NM-sammenheng så det jo en liten internduell mellom Bodø og Bergen. Og han har den nordlige delen av den duellen. Og det Bodø. Kongen I for Larsen, Rydning som har 8-7. Og knappen som flopper best med par. Men Larsen har noen muligheter her. Hulldrag til strid, har to overkort til rydning sitt par, og har også bakdør flushdrag. Rydning som fortsetter her, by 200, Larsen syner. Spar 3 på turn, Larsen med flush og striddrag nå. Og se, her han fortsatt 41% til å vinne. Rydning med parre har nesten 60, men det mange skumle rivere også, med tanke på hvordan hånda gikk, og så treffer Larsen par. Det han som har beste hånd. Sjekker igjen da. Et forholdsvis nervøst kort å treffe da, I og med at det fyller ganske masse drag fra flopp, men det løser seg fint for Øyvind Larsens del. Ja, Rydning disiplinert nok til å ikke prøve å, eller ikke gjøre om paret sitt til en bløff. Og det viktig noen ganger. Du har det vi kaller showdown value, og det betyr enkelt forklart at du kan ha den beste hånda. Ja. Og det å gjøre om det som kan være den beste hånda til en bløff, det ikke en veldig god idé så ofte. Da må du skjønne at du bak, og så velge å bløffe, for du skjønner at du vinner ikke. Ved showdown. Det ofte litt vrient å vite, men det sånn som kommer med erfaring. Ja da, spill
mange hender, så dette noe som kommer med tida. Larsen med pocket 9 åpner til 200. Rinning forsvarer med dame 5. S7-3. Ikke stort er forrinning som checker. 200 fra Larsen. Det skal vel være nok til å få gjort jobben. Sunniva Slettvåg på YouTube i chatten der, så skriver hun god dagen, Stig. God dagen, Sunniva. Godt å se at det er noen som er i gang og følger med der hjemme også. Jeg trodde du skulle si det er godt å se at det er noen som er tidlig oppe. Ja, det ville vært å dra til litt langt, kanskje. Nei, det er jo pokerspillere stort sett, brorparten av våre seere. Sant. Nå har vi jo kommet så langt at det faktisk heter ettermiddag, selv om det er noe som aldri helt har fungert i mitt logiske univers, men sånn er det nå en gang. Tidlig ettermiddag. Blinder opp, spiller nå 75-150. Ser vi både fikslimit bord og litt heads-up i bakgrunnen. Jeg så litt på resten av feltet her, Kjetil, og det er totalt 6 Norgesmestertitler blant de 8 som vi har inn i denne heads-up-turneringen. Nå skal det sies at Øyvind Larsen har jo 3 av dem. Og Simon André Solberg, han har 2, og Oskar Bilstad, han har 1. Men det som er fascinerende, og kanskje egentlig ikke skulle vært så overraskende, det er jo at det er 4 heads-up-titler blant de 6. Ja, det... Man skulle nesten tro at det var en ferdighet dette her, med tanke på heads-up, og det er jo, når jeg sier det, så er det jo fleipete, for det er jo spillere som til og med spesialiserer seg på nettopp heads-up-spill. Ja, ja, absolutt. Det er mange som påstår at dette her er den turneringen det er vanskeligst å vinne, selv om du kanskje har kortest avstand til titelen. Men det er så steinhardt felt, altså. NM heads-up, den er på høyde med det beste. Larsen åpner knappen med dame 7, rydning med 3-bet til 1100. Ace Knekt får Larsen til å kaste. Ja, så er det dette her som vi har snakket om mange anledninger tidligere. Hver eneste runde er Groundhog Day. Da er det tilbake til start med 10.000 i stacken og blinder på 50-100. Det hadde jo ikke vært noe problem å ta med seg skjetongene videre heller, sånn sett. Men det er av praktiske årsaker, og for å gjøre det litt enkelt, bruke en felles struktur for blinder i hver eneste kamp, så gjør det sånn. Helt unødvendig å sitte der med masse skjetonger når egentlig det er akkurat det samme. Det spiller ingen som helst rolle. Så lenge begge to begynner med like masse, så er det greit. Ja, enkelt forklart, blinde vil jo steget parallelt med dette her, så alle vil jo starte med det samme uansett, og det hadde vært egentlig same. Det er helt greit å late-trigge den litt, da. For en liten presisering fra Steffen Hjelseth her. Det er et lite vepsebord å åpne, men det ble nevnt at... Nei, Steffen, nei, det der er... Sorry, beklager. Ja, men du kan få lov til å lese den opp. Det er bare Nei, jeg tror du kan ta den, Stig, for her har du mer meninger enn meg, hører jeg. Ja, nei, men Rafle, det er ikke i regi av Frode Fagli, og det er Frode Fagli sitt mesterskap. Og når vi snakker om Norges mesterskap, så de titlene som vi anerkjenner i pokersammenheng, det er titlene til Frode Fagli sitt mesterskap, og det er titlene til Thomas Udnes sitt mesterskap på norsk jord. Ja. Så, men Steffen, jeg ser den litt fleipete. Nei, for det, jeg er også der at hvor offisiell den titelen er, og om den teller med, og så
er det vel så enkelt som at det jo ikke en NM-titel i poker I når man spiller rafle som et terningsspill. Men at det en titel som henger høyt, ja, det det ingen som helst tvil om. Ja, ja, ja. For det noe som jeg håper har blitt med fra Dublin og hit til Bratislava, NM I rafle. Ja, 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 det fantastisk gøy. Veldig, veldig moro. Ja. Men I see what you did, Steffen. Nettopp, nettopp. Jeg skjønte det med en gang, at den greia her, nå stikker vi handen ned I vepsebordet, men sånn må det bare bli. I mellomtiden så det Rydning som har beste hånda. Den har hatt helt siden etter flopp, med treff på nieren. $1,500 I midten. Og Rydning, han overbyr potten, går til $1,700. Når han overbyr potten her, så jeg litt usikker på hva det han prøver å få betalt av. Det må jo være et pocketpar under 8, da. Toer eller kanskje treer, et eller annet sånt nå. Ellers så... Kunne kanskje, altså S-knekt og knekt, altså en knekt kan Ja, han har jo to betale. Par, ja, det knekt selvfølgelig toppar, det helt korrekt. Det nok nettopp det han sikter seg inn på, slik det ble spilt, at Larsen, han håpet at Larsen hadde et eller annet, eller kanskje en hånd som S9 eller S8, selv om Rydning jo blokker akkurat den hånda, eller de hendene. Men klarte ikke å få noe mer ut av Larsen. Her det litt forskjellige strategier, også I forhold til at noen går jo for maksverdi og litt til, slik Rydning gjorde, mens andre de tenker, ok, hvis jeg går litt lavere, så vil jeg få syn av enda flere hender, enda flere treff, og vil I hvert fall få litt til. Så det noe man må vurdere litt. Så... Ja, med tanke på hvilken motspiller du har, hva slags spillestil har den motspilleren, hvor, jeg holder på å si, hvor nysgjerrig motspiller? Ja, så skal det jo gjerne være en del av en mer langsiktig plan, da. For det jo ikke noe man bare gjør når man har to par eller bedre, det der sånn. Det har vi jo sett, at det et våpen som greit å ha I arsenalet sitt. Det det. Larsen som trebetter Rydning. Da ble det aldri noe mer spennende enn det. Men tidlig I denne matchen, det har jo selvfølgelig litt med kortsnitt å gjøre også, men det har vært en høyere trebet-frekvens preflopp I denne matchen enn det vi så innledningsvis I egentlig samtlige av de fire matchene vi hadde I går. Helt enig. Jeg bare på hånd 11, men det føles som vi har spilt mye mer. Det har vært mye som har skjedd så langt. Ingen av spillerne treffer I flopp her. Larsen som åpnet knappen med 9-6, Rydning som forsvarte med 7-5. Larsen kan se bette den floppen, og Rydning kaster. Bjørn-Erik Fagerli-Røen, han lurer på Kjetil. Hva cirka minimum hånd man syner lilleblind med? Nå dette litt annerledes, Bjørn-Erik. Jeg kan sende ballen over til Kjetil her, men først så litt annerledes heads-up, for lilleblind jo knappen og snakker jo først før flopp. Men hvis du tenker på hva som minimumshånda som man limper lilleblind med, hvis det det du mente med spørsmålet, så vil jeg si at der det egentlig heads up ikke noe krav til det. Noen velger for eksempel å kaste hender som 7-2, kanskje til og med 8-2, I stedet for å limpe det inn. Men så det andre som egentlig føler de kan limpe ofte hvis de har sånne hender som det, da, og skal spille, så kan de jo rett og slett høyne bare for å prøve å ta med potten før flopp. Men hvis du tenker på hva, hvis spørsmålet ditt egentlig var, hva
hva er det man minst forsvarer med, syner for eksempel store blind, så er, ja, det kan sende over til deg, Kjetil, for det snakket vi jo en del om i går også. Ja, nei, jeg synes svaret ditt egentlig var fullgodt, for eneste jeg vil legge til at du må spille det du komfortabel med, først og fremst. Det finns mange forskjellige strategier. Heads up så er vel den mer eller mindre vedtatt optimale strategien. Den sier, som Stig var inne på, at de aller fleste hender er spillbare. Det er, om ikke akkurat 100%, så kanskje 90% da. Men det må du tilpasse ettersom din egen spillestil og hva du selv er komfortabel med. For det er ikke noe poeng i å spille en hånd som ikke du vet hva du skal gjøre med etter floppen. Eller om du får en høyning tilbake, sånne ting. Du må tenke ut en plan for hånda før du involverer deg. Det er i hvert fall min anbefaling. Her har det kommet seg helt til river. Øyvind Larsen har vært best hele veien. Blir 700. Rydning som åpnet knappen. Larsen hadde S5 i store blind. Rydning, ja, han tok seg en liten tenkepause, men valgte å slippe til slutt. Så er det et poeng også. Det ser vi jo at det er ikke veldig mange hender som ender opp med å bli vist, som da går til showdown, som det heter. Som igjen da tilsier litt at det er ikke nødvendigvis så veldig viktig hva du faktisk har på hånda. Det er mer viktig hvordan du spiller hånda di. Ja, og med det så tenker vi jo da på, altså, hva kan du representere her med en troverdig historie? Ja, og det er en stor del av heads-up-spill. Og sammenlignet da, altså, du må også ta med det i det regnestykket når du skal prøve å representere noe. Hva er det motspiller kan sitte med her nå, slik historien har blitt fortalt til den gata du velger å gjøre det på? Dette er ikke så enkelt, og så må vi også presisere det at heads-up-strategi og spill og hvilke starttenner du velger å begynne med, det lar seg ikke overføre til fullring, altså for eksempel med en event som spilles da med 8 spillere rundt bordet, for da må du trå mye mer varsomt før flopp spesielt. Her er det bare en annen spiller, og hvis du føler at du får mye dårlige hender, så er det antageligvis tilfelle for din motspiller også. Og da må du tilpasse det deretter. For hvis du bare velger å spille de topp 10-15% av hendene, så blir du spist opp i en heads-up-duell mot en kompetent motspiller. Da blir det mye kasting. Ja, for da da ender du opp med å gi bort blinds såpass ofte at stacken din rett og slett blir spist opp sakte, men sikkert. Så du er nødt til å involvere deg med hender du ellers ikke ville vurdert engang i et fullringsspill. Og med litt mer erfaring så vil dette her falle seg litt mer naturlig også, og man blir mer komfortabel og har opplevd flere situasjoner og så videre. Så det er bare å spille poker og ta tida til hjelp, så kommer mye av dette her av seg selv for mange. Så finnes det selvfølgelig også veldig mye god informasjon der ute som man kan bruke for å studere spillet bedre. Øyvind Larsen som høyner til 300 med konge 8, knekt 7 suit for Sverre Rydning. Her kommer 3-bettet, går til 1000. Og Larsen kaster. Football kickers! Lurer på hvor ofte går blindene opp, og de går opp hvert 15. minutt. Og så følgelampen skulle hatt en timer for det, kanskje. Det har spillerne på bordet, de har en skjerm som de kan se på, og her på sendingen football så oppdaterer vi om det når blindene går opp, så det er den informasjonen skal dere få, og det ser vi jo på grafikken også når blindene går opp. Det er jo ikke alltid vi nevner det hver gang blindene går opp, for det er en sånn naturlig del av poker. Så har vi jo denne grafikken å støtte oss på, at det får vi med oss. Men i og med at
Det er 15 minutter lange nivåer, så kan jeg fortelle deg det at det ikke så lenge til de går opp igjen nå. Nei, det ikke det. De stiger jevnt og trutt da. Så har vi sett det at de, i hvert fall de headsetbenchene vi har fulgt, da kommer vi opp til et blindnivå som vesentlig høyere enn det her før kampen avsluttes. Så nå er det veldig vanlig i heads-up-kamper at den første perioden som jeg i nå, da, at de bruker den tiden til å hva skal jeg si, posisjonere seg litt og finne litt ut av motspilleren og sånne ting, legge en strategi da, før det blir dyrere å spille etter hvert. Rydning som floppet toppar er fortsatt best på turn her med Larsen, plukket opp et flørsdrag på, ikke bare flørs, men stridflørsdrag på flopp. Har også to overkort til Rydning sitt par, og det Larsen som byr. $500 inn i 750. Rydning syner. Og en tier på river. Rydning er fortsatt best. Larsen snakker først. Fra Larsen. Rydning kan nå sjekke bak, velge det sikre fremfor det usikre, eller han kan prøve å gå for litt grann verdi. Noen ganger, altså, det jo en risiko med det, at man kan bli check-raised. Det litt sånn vurdering man må ta. Det kan alltid være en risiko for det, og det kan noen ganger være litt ekkelt når det skjer, så fremt man ikke har nøds, men denne gangen så blir det kast fra Larsen. Ja, Rydning her. Andreas Thor lurer på om Sverre den tredje Blues Brother. Ja, kanskje det. Ja, for det ikke Jake og Elwood da fra den første filmen. Det må jo bli John Goodman sin rolle i Blues Brothers 2, som jeg ikke husker hva karakteren heter, for det, den ble jo litt sånn en skygge av den originale filmen, den første. Ja, det er Jake og Elwood som har den, så jeg føler at den tredje har ikke etablert seg nok, annet enn at vi kan bare kåre en ny den tredje Blues Brother. Og det er Sverre Rydning. Ja, det synes jeg er helt greit. Gi den mannen en hatt. Og et munnspill. Blinde godt opp, football kickers, spiller nå 100-200. Larsen som åpner til 400, Rydning syner. 10 knekt 4, åpent striddrag for Larsen. Rydning fortsatt best med damehøy. Check. Larsen sjekker. Nei, også Rydning sjekker. Og Larsen med CV-et, det var det jeg plutselig ble litt overrasket. Men 400 det er nok til å få Rydning til å kaste. Tre seier unna, en tredje heads-up-titel i NM nå, Øyvind Larsen. Det er det ingen som har klart før, å vinne samme øvelse tre ganger. Nei, det er det ikke. Nå plukker han opp pocket damer, og det er Rydning som snakker først. Vi ser bare ett av kortene hans, det er clubber-tid. Åpner til 450. Vi får en vennlig hilsen her fra Larsen. Ja, jeg tror nok prisen skal opp. 1500. Rydning. Vi vet jo ikke hva som er bak der. Er det en tier, så kan det bety trøbbel. Er det et S, så vil det ikke vært helt uhørt å syne. Det er klart, kløbber, ni kløbber, knekt sånne kort også. Men han telte over stacken sin der, og
det jo spørsmålet liksom, hva det beste spillet med sånne hender som det det å syne? Han vil ha posisjonen etter flop. Nå får vi det synet da. Da er nesten så jeg vil si at det en av de hendene som jeg nevnte der, kan selvfølgelig være dame 10, nei, unnskyld, dame, kløver dame eller kløver kong også. Kløver kong kan det ikke være for øvrig, det ser vi nå. Men hvis det nå for eksempel, ja, det en kløver til, og det kløver 9 da, så har hun noen hulldrag med bakdør, flush. Larsen fortsetter 1100. Det pocket 10, så det et litt skummelt kort i bordet. Det S10? Hvis det kløbber S, så ok, da har han en kløbber der. Men det jo lang vei å gå. Her kommer synet. Sitter i posisjonrydning da, og det ville overraske meg veldig hvis ikke det sidekortet har i hvert fall en eller annen sterk kobling til kløvertieren. Her kommer det en knekt. Den kan ha truffet rydning hvis det var knekt 10 suit, som vi var inne på før flopp her, men vi vet jo ikke. Check fra Larsen, rydning. Hvis det ja. Hvis han har kløver 9, kløver knekt, kløver dame, alle de hendene der, synes jo dette her var et all-right turnkort om ikke annet. Han sjekker. Kløver 3, blankt kort i bunn. Så 50 ikke noen har rotet seg en 5-4, det lite sannsynlig. Larsen snakker først. Skal vi se om han går check-syn igjen. Den kongen jo litt skummelt kort for han også. Det var derfor han sjekket turn for å pottkontrollere litt. Men nå ser vi at rydning har jo bare pott igjen bak. Og Larsen har 4000 mer. Ish. Dette var et rivekort Larsen likte veldig godt etter at han fikk sjekken bak på turn. Og byr 2600. Da må nok rydning sitte med en knekt eller tier hvis han skal kunne vurdere å syne her. Han kan jo selvfølgelig ha en offsuit konge, men Det er nettopp det. Det tror jeg litt sannsynlig at han syner trebet med før flop. Ikke helt usannsynlig, men mindre sannsynlig. Da men, tror jeg også han ville bydde selv på turn, kanskje. Det stor pott. Men vi ser i hvert fall det, at om han skal ha best hånd her, så må det være en konge som sidekortet. Alle andre sidekort til den tieren gjør at Larsen har best hånd. Men en konge tror jeg han hadde synt med tidligere. Her blir det kast. Jeg tror nok vi ganske sikkert kan si at det var en tier ved siden av der, eller kløverknekt, slik det ble spilt. Ja, kløverknekt tror jeg er vanskelig å kaste der, altså. Det hadde jeg slitet med i hvert fall. Ja, det absolutt. Jeg sier ikke at det enkelt, men det jeg sa var at det vel de to eneste sannsynlige hendene, eller altså det kortet, de eneste to sannsynlige kortene hos rydning i den situasjonen. Ja, dame og nier? Ja, det kan være det, men det det som mest sannsynlig. Det eneste sannsynlige å ta litt hardt i, men jeg enig med deg. Men her ser vi det da. 16.628 euro til vinneren av denne turneringen. Det rundt regnet 188.000 norske kroner. Hyggelig å få med seg det, selv om det jo penger som ikke deles ut i dag. I dag det kvartfinalen, så skal vi vente en stund. Da vel ikke før til onsdag, vel? Vi skal spille semifinaler, og så det finalen og ny Norgesmester da, torsdags kveld. Beklager og måtte komme, altså finalen skal gå på onsdag kveld. Ja, tirsdag onsdag, ikke onsdag torsdag. Tirsdag onsdag, ja. Ikke onsdag torsdag. Stemmer, men det en stund til i hvert fall. Ja, vi skal ikke dele ut 180.000 og litt kroner til noen vinner i dag. Det var tingen. Og turneringen, det et godt spørsmål. Football, den kostet 800 euro og å være med i. Vi informerte om det innledningsvis, men det greit å gjenta med sånne jevne mellomrom for nye serier som kommer til. Så disse her har jo da allerede sikret litt i overkant av 3 ganger innkjøpet sitt. Fått en veldig god start på NM-uka. Ja, kjempe. Det helt toppers det. Slovakisk flagg på NM-mob og Det er verdt en del det også, så får vi se. Og trøsta for den som taper kampen er jo at da kan du jo
Ja, det kan jo begge for så vidt. Kan du hoppe inn I fixed limit turneringen etterpå? I og med at neste runde da ikke spilles før tirsdagskveld. Larsen limper inn med dame 5. Skal rydning straffe limperen litt. Med dame kan også ja, altså mikse det opp litt grann her og legge inn en check med litt sterkere hender, men samtidig så det stames ut, det så sterkt om vi sitter ut av posisjonen etter flopp, at det tradisjonelle å høyne her. Vi rett 1175, og Larsen kaster. Elsker for øvrig at Andreas han følger opp gårdsdagen her og lurer på hva, altså, hvor mye tror dere hoodien til Sverre kostet. Jeg ser en laks. Ja, det tipper han kostet en laks. Ja, det kan ha vært ørret for så vidt, men jeg tok en råsjans å gå for laks. Øyvind Larsen, han har fått sin hoodie gratis, det vet jeg. Ja, det jo definisjonsspørsmål. Hvor mye det har kostet I forkant å ende opp med å få denne hoodien gratis. Ja, det ok, greit. Se hvor du vil. Jeg tror jeg har en kandidat til verdens dyreste sprettball hjemme, som jeg kjøpte med noen sånne frequent player points på en online pokersite for mange, mange år siden. Den ble ikke så billig, den. Larsen snakker først her. Dameknekt. Limper inn igjen. Rydning knekt åttes ut. Høynet jo nettopp Larsen og gjør det igjen her. Nei, det gjør han ikke, han synte. Og det var høyning fra Larsen. Jeg tenkte blinden hadde ikke gått opp så mye igjen. Beklager. Ingen av spillerne som treffer I flopp. Det hulldrag der for rydning. Sekser for strid. Begge med to overkort til floppen. Rydning sjekker. Larsen sjekker bak. Firer på turn, parer bordet. Rydning går I front og får Larsen til å kaste beste hånda. Vegard Paulsen tipper at hoodien kostet 600. Jon Kyte skriver kjør da. Jon Kyte vel I gang med å spille fixed limit nå, vil jeg tro. Eller kanskje han baitrigger? Ja, det jeg også ville trodd det, at han skulle være med I den turneringen. Men han kan dukke opp litt sent. Jeg møtte han til frokost I dag, siden han var tidlig oppe. Ja, kan hende han sitter og følger sendingen på bordet også. Det hyggelig det. Men Kyte heier på Sverre Rydning. Og bekrefter at det blir en liten late reg. Ja. Eller late reg, hvis man vil. De første nivåene I en fixed limit turnering pleier jo ikke å være de mest utslagsgivende, selv om de har vel klart å tilpasse strukturen litt, sånn at det gir litt mer mening å spille fra start enn det vi var vant med fra tidligere år. Så tenker jeg nok at det går helt greit det, om man kommer et par timer senere. Det viktig å få inn litt fritid og litt hvile I en lang NM-uke, eller halvannen NM-uke, eller hva man skal kalle det. Alle disse strukturerne I NM-øvelser, de så gode at om du skulle være et par timer for sent ute, så det ingen krise I noen av dem. Andre bortsett enn denne. Jeg hadde et sted jeg skulle her, Kjetil. Ja. Men det godt poeng. Ja. Det den eneste turneringen du ikke kan kjøpe deg inn I etter den har begynt. Og hvis du har kjøpt deg inn, så lønner det seg å møte opp til tida. For selv om de aller fleste da, hvis du har en heads-up-match og motspilleren din ikke på plass når kampen begynner, så pleier de aller fleste da å be om at det ikke spilles og gi deg litt tid.
men det går fort hvis motspilleren din er av den typen som stjæler blinds. Par mot par når Rydning ser ned på pocket ace. Det han som snakker først på knappen. Sitter i lilleblind. Og åpner til 400. Larsen pocket 4. Kan trebette, kan syne, men så det også stackstørrelsen til Rydning her da, som er inne og... Første min-race. Jeg sier første min-race. Første min-race, ja, fra Rydning, hevder Larsen, men tror jeg har sett det en gang før. Ja, ja. Men, han har jo pleid å gå til litt mer enn ja, to big blinds. Sant det. Så det blir bare syn fra Larsen, som ikke treffer i flop her. Rydning som fortsatt er best. Det er litt vondt for Rydning når han har nettopp esseparet og få den beskjeden der at jaså, så du endrer litt på mønstret ditt. Nå er varsellampene tent hos Larsen. Men han får allikevel et syn på 400-budet sitt. Spar 9 på turn. Kan bremse action litt. Grann. Vi vet jo at ingen spillerne har spar på hånda. Samtidig Rydning må ikke tenke seg å prøve å egentlig ja, gir Larsen en dårlig pris med spar på hånda til å syne her. Og det virker som det er det han sikter seg inn på. Ligger 1600 i midten, og da ja, går 700. Det bør vel være nok, for Larsen er vel litt bekymret for en eventuell spar også, men tar seg en liten tenkepause, og da er kommet kastet. Den nieren er ganske... koordinert og potensielt skummel for begge to, for så vidt den. Men det er Rydning som har initiativet, så tar ned den potten her med den beste hånda. Jonas de Sosa lurer på hvor mange spillere som er igjen nå. Vi tipper det er 8. Har ikke hørt annet. Vi startet med 8, og her får vi faktisk et litt oversiktsbilde, så ser vi at det er, ja, i hvert fall 2 heads-up-matcher der. Ja, da, det er fortsatt 8. For det er... 2 headset-matcher på 2 bord der, og så en på det bak, og så har vi ett som fortsatt går her på TV-bordet. Ja. Så i de andre matchene så er det Simen King Gullbrandsen mot Sander Østlingen. Det er Frode Gerhardsen mot verdensmester Espen Ulen Jørstad. Det er Oskar Bilstad som vant headset for bare noen uker siden online, NM. Så er det Simon André Solberg som også har en NM-titel fra i år online, og det var i 8 Game i tillegg til headset-titlen han hadde fra tidligere. Så er det disse to da. 3 ganger Norgesmester Øyvind Larsen mot Sverre Eilif Rydning. Rydning som checker etter at Larsen hadde åpnet med 10-8 her, og ser dette er nok til å få jobben gjort. Det er en ganske stor pott for Rydning nå, i og med at han... Det har bølget litt fram og tilbake. Hadde jo nesten 2-1 her på, vel å merke, første livet, Øyvind Larsen. Men som det ble påpekt tidligere, at Rydning han giret jo om litt grann her, for det begynner å bli en liten stund siden, og det er helt korrekt observert. Henrik Huseby spør om det noen gang vil bli aldersbestemt heads-up-turnering. Ja, det har det allerede. Ja, altså, vi fikk jo den første, sånn, eller nei, ikke den første aldersbestemte, men den første aldersbestemte var jo senior-event, som ble introdusert i Dublin for noen år siden. Og så fikk vi jo en U25-turnering på Gardermoen i fjor, og den var en suksess, så den tror jeg kommer til å bestå. Og heads up aldersbestemt, hvem vet, det er jo et ressursspørsmål da, for alles på en måte NM-øvelser vil jo kreve ressurser, og arrangørene, de prøver jo så godt det lar seg gjøre å unngå at en turnering stjeler ressurser fra andre turneringer. Mm. Så det kommer jo an på hvor stort, eller hvor mye større Norgesmesterskapet blir år for år. Å få lov til å bli, på en måte. Ja, det også.
Men det hadde jo vært en, det en veldig hyggelig tanke at også poker da, som så veldig mange andre kunne fått et U23-VM, eller NM for eksempel, så at de kunne kjørt fullt program for ungdommen. Jeg synes jo U25 var smart valgt av Thomas Unnes, ja, fordi da absolutt. Inkluderer du enda litt grann flere. Men det jo slik at turneringer, side-eventer til main event, som det skal være plass til, slik som seniorturneringen og ladies event, som jo ble introdusert samme år, de vil jo på en måte ekskludere en del spillere. Ja. Så det jo øvelser som vil på en måte ta ressurser fra andre turneringer som man kunne ha introdusert i stedet, som ville vært åpent for alle, og det er en sport hvor egentlig alle stiller på litt grunnlag, uavhengig av alder og kjønn. Altså det er i hvert fall ikke noen fysiske ting som vil være en ulempe. Så kan vi jo si, jeg som nå begynner å bli gammel mann, det er jo klart det der med hodet, hvor godt det henger med til enhver tid, det er jo ikke som da vi var i 20-årene. Kjetil? Det er ikke som da vi var i 20-årene, for det blir stadig bedre. Nei, jeg tipper spørsmålet kom litt, fordi uten at jeg vet det, så kan det hende at Henrik Huseby, som stilte spørsmålet, sikter litt til at Rydning har spilt og gjort det veldig bra da, i nettopp U25-NM i fjor høst på Gardermoen, hvor han endte opp på andreplass. Tappte den heads-up-duellen der da. Ja, han gjorde det. Det skal vi ikke, jeg håper å si. Bør ikke rippe opp mer enn det, men en andreplass i en NM-øvelse, det er, eller, ja, det var en offisiell NM-øvelse det. Det var offisiell, ja, ja. Nei, det er en kjempeprestasjon, selv om det er kjedelig å ikke kunne slå den siste spilleren, så var andreplassen meget god bragd, og ga også en god premie. Var det... For øvrig Markus Venneberg, som ble U25 Norges mester. Den første. Ikke stort på den floppen for Henry Larsen. Rydning med S10 har fortsatt beste hånda. Han sjekker. Larsen sjekker bak med 8-6, og så får han åpent stridrag på tørn. Ny sjekk fra Rydning. Har fortsatt beste hånda. Larsen har ikke noen ferdig hånd. Han har et drag som... er ganske godt. Blir 700. Rydning syner. Begynner med beste hånda Rydning da, og det står seg det etter at femmeren parer på river, og Øyvind Larsen bommer sitt stridrag, og for så vidt paredraget da, som nok ikke det han først og fremst gikk for. Men når Øyvind Larsen fortsetter aggresjonen her, og fortsetter å fortelle historien om at han har en hånd, så er ikke sikkert at Rydnings S-høy kommer noe særlig lenger, vi får se. Her, da, altså Rydning, han har en sånn liten magefølelse på at her er det et eller annet som jeg ikke helt får til å stemme. Var det kanskje flop-checken til Larsen i posisjon som gjorde det, at Larsen kanskje ville bydd hvis han hadde en konge for å få litt verdi. Samtidig så må han jo ta med det regnestykket at gjorde Larsen det for å være litt tricky, slippe inn Rydning enda litt mer i hånda, men nå bruker han litt tid her, sitter og tenker på om han skal syne med S-høy, som vi vet er beste hånda.
og er inne på tanken å se her. Det er ikke noe uhørt å gjøre det. Det er noen ganger så er man nødt til å gjøre det heads up. Men her, jeg tror at han sitter nå og kjenner på et eller annet. Her er det noe jeg føler ikke stemmer. Og ja, han syner jo turn med S-høy i den, altså det er ikke fordi han skal treffe et S og være mer sikker på å bli best. Og den femmeren var han bak om Øyvind Larsen hadde en femmer fra før, så den endrer jo ingenting sånn sett, fyller ingen drag. Så han aner litt ugler i mosen, det er ingen tvil om. Ja, ugler i mosen, jeg liker uttrykket, det er snart påske, vet du. Selv om det stort sett er bare vi som kan spille senior-event som skjønner hva det er snakk om. Og Larsen setter rydning på rette hånd her. Kom i prat nå og sier er det S-høy som du sitter og vurderer å syne med. Vi så at Larsen selv tok et kontrollsyn med kongehøy veldig tidlig i kampen. Det fungerte ikke, men rydning. Finner du synet her sånn, så får du potten. Larsen, hva blir det til? Jeg lurer på om du kommer til å ende opp med å angre litt på at du i det hele tatt valgte å begynne å prate her hvis synet kommer. Han har satt rydning på den korrekte hånda her nå, Øyvind Larsen, og nå må han sitte og svette enda lenger etter å ha sittet og svettet lenge allerede. Åh, dette her, jeg kjenner så godt igjen den følelsen der, og så blir det kast til slutt. Men jeg tror at flere ganger var akkurat på nippet til synet, og så ombestemte han seg, igjen, og så begynte Larsen å prate, og så var det så nære at han gjorde det som i denne situasjonen ville vært det korrekte synet. Men det sier litt om pokerferdighetene til denne mannen. Og det sier litt om pokerferdighetene til denne mannen også, at han satte rydning nettopp på S-høy. Jeg hadde nok blitt ganske mye forvelg da, for det er sånn, på den linjen, men ja. Bare tenker hvor mye konge-x checker du tilbake på flopp. Ja, og limp på pre. Dagens første limp. Ja. Eller, jeg har limp en gang før, kanskje. Ja, det er artig å høre spillerne sine egne tanker rundt dette her. Rydning ned på 3425, men det er hans første kule, så han har fortsatt et ekstra liv bak hvert 10.000. Rydning som åpner, og Larsen kaster Ingvild Nilsen, skriver vi. Så Øyvind vinner heads up for tredje gang, fortjener han virkelig å få vandrepokalen til odel og eie. Og så skriver den Frode, sikter da til Frode Fagerli, arrangør av NM. Du fikser vel det til å gjelde fra nå? Ja, det er jo ikke en helt fremmed tanke det med tre napp i vandrepokalen, så får du beholde den. Men ja, jeg vet ikke. Vi kan jo nevne det for Frode, så får vi se. Jeg tror nok Frode er klar over det allerede, og så tar han nok en vurdering på det hvis det skulle skje. Men denne mannen, Øyvind Larsen, da, han har fortsatt et godt stykke igjen, må vinne denne matchen her, og to til hvis han skal ha sin tredje headset-titel, hans fjerde Norgesmester-titel. Larsen åpner dame 4, rydning forsvarer med dame 8. Blir inne på 125-250, så det begynner å bli litt slunkent hos rydning nå. Ingen av spillerne treffer, men det er en god flopp for Larsen med spardam. 5 knekt S, 3 spar. Rydning sjekker, Larsen byr, og det blir kast. Nede på 3300 nå, Sverre Rydning. Akkurat der har Håvard Øyhals vært observant, for jeg synes det kunne se sånn ut som at Rydning har vekslet inn ekstralivet sitt, og det ser vi jo stemmer, for han har de to beige 5000-sjetongene nederst i stacken sin. Ja, det gikk meg faktisk hus forbi, men det er helt korrekt. Grafikken er ikke oppdatert på det enda. Takk for årevåken blikk der, Håvard Øyhals. Ja, han er jo Martin Iversen for noen år siden. Han kalte jo Håvard konsekvent for doktor
øyehalslege, så dette her med syn har vel HR god kontroll på? Ja, skulle ha det da. Det betyr samtidig at Sverre Rydning han må beholde sjetongen han har, for forsvinner alle sammen, så det game over. Og ingen sikkerhetsnett og ekstra liv. Alt i spill for hans del. Ja, Sverre, sitter du fortsatt og tenker på dette S-høy-synet som du ikke gjorde, riktig nok? Det fort gjort at man blir sittende, at det henger igjen litt. Ja, det vanskelig å legge det helt fra seg, selv om det veldig smart. Man må tenke litt på tendenser og spill tidligere i kampen, men ikke dvele for lenge ved om avgjørelsen var rett eller galt. Til tross for sin relativt unge alder, så har jo Rydning spilt på seg veldig mye rutin og erfaring. Og tror ikke han lar seg prege nevneverdig. Larsen som flopper tresse her. Byr 400 ut. Dønn ærlig som C-bet. Rydning med dame høy. Ja, skal opp her, ser det ut som. Det litt grann dårlig. Timing går til 1300. Larsen ned og sjekker. Var det virkelig tress jeg hadde? Det var det. Og så kallsyner han. Ja, kjapt syn. Kallsynet da, det er... Ja, det kalles gjerne kallsynet når man syner i en situasjon hvor man lett kunne høynet. Det litt grann tricky, gir fra seg initiativet til Rydning og håper at Rydning skal by også neste gate. Nå trekker Rydning i bremsen og sjekker. Og Larsen byr 1000 inn i 3006. Da skal vel denne være over, skal den ikke det da, Sverre Rydning? Han prøvde seg og fikk feil svar. Ja. Skjønte at det her var jeg på litt dypere vann enn jeg var forberedt på. Men det klart, skulle han tørre å prøve en gang til, så ville det jo se utrolig sterkt ut, selv om vi ser jo at det ikke vil fungere så lenge Larsen har knekt den. Men de aller, aller fleste andre hender som ikke er en knekt eller bedre, ville jo blitt ordentlig shaky. Hvis det hadde kommet enda et forsøk fra Rydning. Ja, det ville bare rett og slett vært veldig dårlig timing hvis han hadde gjort det nå. Men satt nok og tenkte på det og er nok glad for at det ikke skjedde. Du, det er jo tre andre heads-up-matcher. Jeg vet det er mange av seerne som er spente på hva som skjer ute i salen. Og Sverre, han har tatt en liten titt på noen av de andre matchene. Litt innslag her fra sidebordene, hvor det også spilles, eller skulle vært spilt, tre andre kvartfinaler, men har ikke tatt så veldig lang tid før vi nede i to sidekvartfinaler her. Og hva i alle dager skjedde, Simon? Du spiller plutselig fixed limit, du nå? Ja, jeg har aldri hatt så uflaks før. Nei, ja, det gikk fort, gitt. Oscar tok meg veldig fort. 600. Og hvordan er det å gå fra heads up til å skulle jobbe i noen big bets her? Nei, det er lettere å spille her. Jeg vet hva han kan bette. Her får han ikke liksom... Får ikke bløffe av alt for mye. Det er nemlig slik at det spilles en fixed limit, maks 6-handed samtidig her, som i gang, som vi da skjønte. Vi får ikke bløffa for mye, som sagt, så da går det kanskje litt saktere, men vi beveger oss over til det som to kvartfinaler hvor det spilles. Vi kan jo ta en liten titt først her med kampen mellom Espen og Frode, hvor vi ser her av oversikten at Espen ser ut til å ha en all-right mengde chips. Han har også denne hvite sjetongen som vi ser ligge foran her, som tegn på at du har ett liv til, fordi du har jo da nemlig
to liv, eller du kan ta en kule til og starte med 10.000 chips før du får den ekstra, men dette har dere jo sett også på TV-bordet. De midt I en pott her, så vi kan kanskje vente med å gå inn her I mellomtiden. Kan vi ta titt på Sander og Simon, hvor det litt vanskelig. Det ser ut som om Simon har litt mer setonger her. Hvordan har du utviklet seg så langt? Nei, det helt jevnt. Det har vært ganske stille at du har vært her. Og hvordan vil du påstå at det har gått? Føler du deg tøffere motstand enn du har vært tidligere I den turneringen? Dette noe du skal si nei overhovedet ikke foran motstanderen din. Det jo, ja, god motstander. Så jeg vet ikke hvor mye mer jeg kan si. Hyggelige unge pokerspillere som ikke villige til å kaste seg over de mulighetene de får her. Vi tar en liten titt tilbake bare så vi kan se andre siden her mellom Frode og Espen. Og de da på river I det som ligger et 2-2S konge 7-bord. Ligger cirka 4000 pluss I midten. Og det meldt all in fra Espen. Og da blir det også kast fra Frode. Og Frode, hvordan kommer man tilbake her nå? Ja, det ikke noe problem. Det bare å få det på der. Altså, der hører dere, altså poker ganske lett. Det bare å få det på, I hvert fall no limit. Det. Hvis vi ser rundt her, de andre som spiller fixed limit, de har ikke skjønt det. Fordi her går vi all in, så det kort vei tilbake igjen. Ja, takk skal du ha, Sverre. Da fikk vi altså den første busten. Det var Simon André Solberg, 2 ganger Norgesmester, 1 gang I heads-up. Og det betyr at Oskar Bilstad, han videre til semifinalen som første semifinalist. Og han jakter... Ja, faktisk, han kan jo bli Norgesmester I heads-up med bare noen ukers mellomrom, for han vant online her tidligere I år. Visst at han I kjempeform da. Sikrer seg 7015 euro og semifinaleplassen. 2 heads-up-matcher unna enda en NM-titel. Og har jo langt på vei allerede bevist at det ikke var noen tilfeldigheter at han ble Norgesmester online tidligere I år. Men enda en titel nå vil jo virkelig skrive han inn I historiebøkene med store bokstaver. Og det betyr jo også at han som første spiller nå garantert minst 7015 euro. Begynner å bli ordentlig summer. Nei, unnskyld. Jo da, han garantert 7015 euro. Mellomtiden tilbake til TV-bordet hvor Larsen floppet toppar. Rydning med treff på syveren. Og Rydning som spilte opp før flopp og Larsen forsvarte med S4. Rydning byr 300, Larsen syner. Toer som parer bordet på tørn. Sjekk fra Larsen, fortsatt med beste hånda. Har skjult litt håndstyrken I Rydning. Vet jo det at Larsen kan godt velge bare å syne med et S på hånda når han forsvarer store blind. Men samtidig så det veldig ofte at syverparret til Rydning godt her. Nå velger han å pottkontrollere litt. Da tror jeg han gjør det for å syne et bud fra Larsen I bunn som garantert kommer. For nå har begge to hus. Og her kommer budet. 800 så det ut som. Og her kommer syne. Nei, 400 var det faktisk bare, så Rydning godt fornøyd med hvordan han spilte det syveparet sitt, tror jeg. Ja, der kommer selv om han billig... Selv om han tappte, jeg bare undersøker det. Her kommer han billig unna. Han plukker jo opp flushdraget på tørn her også, så jeg hadde forventet han skulle by tørn, og ender jo opp med å tape minimum her. Han kunne absolutt prøvd å høyne litt for verdi der I bånd nå, men... Det jo veldig få og spesifikke hender han kunne fått betalt av, da. Du har rom til en race også, hvis du ser ut som en 7-er, kanskje det på litt, men ja. Snakke litt om det. Nei, for det med det flushdraget, det kan være en sånn liten livslinje der. Du trenger ikke nødvendigvis å by igjen. Du kan jo gjøre det hvis du føler at du må forsvare mot et bedre flushdrag eller sånne ting, men Den blir liksom litt sånn greit å sjekke bak, pottkontrollere og kanskje få en bløff som du kan ta ved å pottkontrollere at budet I bunnen ikke blir så stort.
Det mye, mye å tenke på når man sitter der. Larsen åpner 5-4 ut. Det endte omtrent så godt som du kunne gjøre for rydningsdel I hvert fall. Det det ingen tvil om. Vi har fortsatt ikke fått oppdatert stacken til rydning her. Bare så alle klar over det. Det ser vel riktig ut, det. Ja, det 29 000 til sammen. Mellom Larsen og rydning. Tre kuler, og så har Larsen ekstra livet sitt bak. Helt korrekt, nå har de oppdatert det. Jeg skulte litt etter det I sted. Det bra du... Du på ballen hit til. Hender at jeg har rett, selv om det der. Det aldri godt å vite da, for det kan ta litt tid, og plutselig så har Larsen vekslet inn sitt liv også, så vi får bare følge litt med. Rydning med to par på river. Larsen som floppet best og ledet hele veien til turn. Det ikke så langt det da, men likevel. 2400 I midten. Blindene har jo også gått opp. Det skjedde vel mens vi satt over til Sverre. 2500 fra Rydning og Larsen kaster. 14000 hos Rydning. Forholdsvis jevnt på bordet da. Så vi Brandon Little, det noe drama her? Nei da, det bare god stemning det. Det en spill, altså Simens motspiller har antagelig bedt om en dopause, for det sto fortsatt skjetonger foran stolen, men stolen står jo tom som vi ser. Ja, hva det med blæra til Sander Østlingen? Han trengte jo det I går også. Ja. Jeg tror ikke det noe som helst galt med det. Nei, vi får jo håpe at det ikke noe galt. jeg tror jo, altså Østlingen, det egentlig veldig viktig. Det varmt her nede. Ja, det mye varmere enn I Norge, og det varmt også I lokalet. Og det å drikke mye vann, det viktig. Og det helt legitimt. Altså det Jeg kjenner til det. Jeg har en tendens til å holde meg litt for lenge, fordi det så gøy og spennende når jeg først sitter og spiller poker, at jeg har ikke noe lyst til å gå fra bordet, jeg har ikke noe lyst til å gå glipp av hender eller noe sånt, men det viktig å gjøre det når man må, spesielt for menn I vår alder, Flåten. Det viktig å passe på blæra si, det vi konkluderer med. Jo, men det viktig. Vi har bare understreket siden vi på YouTube. Vi ikke noen leger, men vi har hørt at det viktig. Ja. Gi den mannen et kateter, foreslår Mathias Lærdal. Larsen og Rydning, begge med toppar på flopp her. Larsen også med flushdrag. 2000 I midten, otter på turn. Larsen sjekker, Rydning byr igjen, 1200. Legger med to par da, nå bordet parer seg på turn. Larsen skal ingen vei, han syner, 4400 I midten. Og så kommer kløve 5, Larsen sjekker, han vil nok mest sannsynlig Rydning sjekke. Bak, slik han blir spillet. Eller kanskje han sitter jo med toppar og nei, han velger å sjekke bak. Replay position. Og Larsen viser opp først. Og Rydning kaster det som var nest beste hånda. Rister på hodet. Trekk ned. Nesten. Ja. Vi får se etterpå. Daniel Strand skriver brutal varians for Rydning, og det riktig, han har vært nest best ganske mange ganger, altså god nok til å gjøre de synene her, eller gjøre de rette spillene, men det når Larsen litt grann bedre brorparten av gangene, så blir det fort dyrt. Men jeg synes begge to har spilt veldig godt I denne heads-upen. Det har vært en veldig interessant kamp å følge, og
Det jo sånn, apropos varians, at en enkelt heads-up-match jo alt for fort gjort til at dette her nødvendigvis jevner seg ut. Så man litt prisgitt det å ikke ha alt for mye uflaks i hvert fall. Lengste match som vi så i går hadde 108 hender. Og for de som ikke helt inne i dette vi snakker om en varians, altså 10.000 hender, det langt ifra nok til å jevne ut varians. 20.000 hender heller ikke nok til å jevne ut variansen. 30.000 hender vil hjelpe. Det kommer seg, du på rett vei. Men det er man skal aldri kimse av variansen. Det ofte man føler som man kan spille mange turneringer over en lang periode og føle at jeg jo verdens mest uheldige mann, og det kan du faktisk ha vært rett og slett fordi du ikke har fått spilt mange nok turneringer til at variansen jevner seg ut. Ja, det er noe litt sånn at man må både være i en god form og ha den gode delen av variansen på sin side når det kommer til mesterskap. Ja, Goggin, han skriver, og han holder seg til Lundberger og dropper all den øldrikinga, så holder en hver blære. Ja, men hvis man drikker Lundberger i det tempo ditt, Goggin, så vet jeg ikke helt om hverken blære eller... det en del kroppsfunksjoner som begynner å skru seg etter hvert, da, vil jeg tro. Men... det et hyggelig innslag under NMD, Goggin og Underberger-flaska. Ja, og jakka hans. Ikke minst jakka. Den er med. Hashtag kjent for jakke. De av dere som har fulgt NM-sendingene i noen år, dere kjenner nok til disco-jakka til Goggin. Litt med sti. Tar ned en liten igjen. Jeg prøvde jo for øvrig å pimpe opp dette antrekket til Goggin litt. Han og jeg hadde en last longer i en NM8-game for noen år siden, hvor taperen da måtte gå med t-skjorte som vinneren kunne velge. Jeg vant, og jeg gikk da selvfølgelig for helsetrøya. Den klassiske. Ja, det bra valg. Blinder opp for øvrig, 200-400. Larsen som limper inn med 7-2 suit. Bekrefter det vi snakket om tidligere, at headsup så kan man egentlig limpe fra lilleblind med stort sett de aller fleste hender. Mange velger å kaste 7-2 off og sånt, men alle suitede hender er i limp-rangen, og det helt innenfor ridning. Så kan han ha det denne gangen med dameknekt suit. Så han slår tilbake, og da kaster Larsen. De fleste suta hender er nok anbefalt å delta med fra de som har studert heads-up-spill. Ny strategi. Ja, ja. Det lov det. Sunniva Slettevåg spør hva som status på ekstralivene, om de i spill eller ikke. Og vi vet at Rydning har vekslet inn sitt, så han har begge sine kuler i spill. Øyvind Larsen, han skal ha et ekstra liv i bakhånd. Hvis grafikken stemmer. Ja. Det pleier den å gjøre. Det var ved en anledning i går at det ekstra livet ikke ble oppdatert på grafikken. Vi ser jo her også den hvite skjetongen som ligger litt for seg selv borte hos Larsen. Det da den som symboliserer 10.000 ekstra skjetonger han kan hente inn i spill når han ønsker. Eller når han må, hvis han går tom. Larsen her med 10-5 suit, så har han lagt inn et han Rydning limpet med konge 3 og Larsen høynet til 1300. Det var ikke noe åpning fra Rydning. Button limp, og se her, så tre better han til 2900. Kan være veldig god timing fra Rydning dette her. Nå representerer jo han at han limpet en veldig god starthånd på knappen. Noe som er veldig
effektiv, spesielt i denne situasjonen her, hvor Øyvind Larsen prøvde seg på et aldri så lite spill også. Ja, det var kreative linjer fra begge to her, hvor Øyvind Larsen først da ikke tar gratisfloppen med 10-5 ut, og blir rett og slett tatt med handa i kakeboksen av et annet kreativt spill med kongetre offsuit, så dette her jo veldig gode eksempler på dynamikken heads up. Glenn Gulbrandsen, han inne og hjelper oss litt grann her, for han skriver at det bare er 25 likes på videoen. Tommel opp-kampanje. Likes, ved å like videoen så vil man hjelpe til på YouTube sin algoritme, slik at sendingene når ut til flere, de som ikke klar over at det går. Da vil det poppe opp i YouTube-feeden til enda flere, og det ønsker vi selvfølgelig. Også veldig fint hvis de av dere som ikke har abonnert på kanalen enda gjør det. Og ikke nødvendigvis bare for det dere vil være med å chatte, men da vil dere også få den muligheten til å bidra i chatten. Bidra i chatten, dere kan skru på varslinger om når sendingene begynner hver dag, sånne ting. Så det å abonnere på kanalen, og selv om det å abonnere på noe vanligvis forbundet med at det koster noe, så gjør det ikke det her. Det helt gratis, bare trykk på den knappen hvor det står abonner, så følger du kanalen og du støtter opp om PokerNM sine sendinger. Men det handler om akkurat nå var å trykke like eller tommel opp på sendinga. Vi startet på 25, har snart, der har vi tredoblet den allerede, så det bare å gi gass. I går klarte vi ca. 250 tomler. Vi kommer til å overgå det da, det tror jeg vi skal klare å få til. Og så kan dere også bruke Twitter. I går så brukte vi ikke det så mye. Vi kommer til å bli nødt til å bruke det litt utover i mesterskapen, jo mer aktivitet det blir på chatten, og det vet vi kommer. Og da, hvis dere har spørsmål direkte til meg eller Kjetil som litt viktige, eller som dere selv synes litt viktige, så Twitter veien å gå, for der litt enklere for oss å få med oss alt som skjer. Kanskje ikke umiddelbart, men etter hvert. Og da bruker dere Twitter med hashtaggen PokerNM. PokerNM er helt riktig. Og fyr av kommentarer, spørsmål og det dere måtte ønske, så følger vi med her. Og der på hashtaggen PokerNM så vil dere også få oppdateringer etter hvert på ting som skjer i andre turneringer som vil gå parallelt. Akkurat nå det jo fikslimit-turneringen som NM-øvelse, men utover uka så vil det være andre også som overlapper hverandre. Så bruk alle sosiale medier som finnes. Også Instagram, der jo PokerNM også representert, så det mange muligheter til å få oppdateringer. Men den aller beste måten å holde seg oppdatert på, det rett og slett å gå inn på finn.no og kjøpe seg en flybillett og komme seg til Bratislava. Det mange dager igjen av PokerNM, så det på ingen måte for sent å komme hit for å delta selv. Begge spillere med test på hånda. Det Rydning som snakker først her nå. Han har S2. Kål for andre.
Larsen som legger å syne. Kunne ha jassa det opp litt grann her nå. Rydning som treffer. Han har beste hånd. Byr 400 etter at Larsen sjekker. Larsen med søy skal syne en gate. Sekser på turn. Ny sjekk fra Larsen. Rydning sjekker to par sitt igjen. Tilbake. Etter at han bydde flop. Det er en mulighet. Kan være beste hånda. Vi vet at det er det. Rydning vet det ikke. Han velger å sjekke. Så kommer det en åtter som par i bordet. Rydning er fortsatt best. To par. Larsen sjekker. Tenker at Essøy det er godt nok til å potensielt kunne vinne. Og det vil det ofte være i sånne situasjoner som dette her. Det er vel ingen grunn for Rydning til å by her nå med bunnpar annet enn å få noen vekk fra en hånd. Men han, det han får syn av som han slår her, er jo nettopp en sånn hånd som det Larsen har. Så dette her kan jo en 1025. Så han kan jo få betalt av SHøy-type hender, men så er det også litt dette, denne langsiktige planen. At dette her vil han ha lyst til å gjøre med en hånd som har bommet i drag. Åh, han går for syltynn verdi der, Rydning, og får full verdi! Oi, oi, oi! Det er sterkt! Ja, der ser vi at det betaler seg av. De gangene han får syn, så får han, kan han få betalt på den måten her. Dette er en sånn veldig spesiell situasjon i poker, og spesielt ofte da i heads-up på krig, men altså, det er jo dette her hva tankegangen til Rydning var, og om det er for å gå for verdi av hender som Essøy, Kongehøy, sånne ting som det, så er det jo, det er jo veldig, veldig sterkt. Men så er det jo igjen noen ganger, så føler man jo med bunnpar at oi, jeg tror nesten jeg er nødt til å bløffe hvis jeg skal vinne denne her. Mm. Og så gjør man det som en bløff, og så ender man opp med å vinne likevel nettopp fordi man får syn av Essøy og sånne ting. Så det er, og jeg sier ikke at det var det som var Rydning sin tankegang her, men dette er noe alle pokerspillere har gjort, eller i hvert fall alle pokerspillere som har spilt mye poker. Vi har trodd at vi har bløffa, og så har vi fått syn av en hånd som vi faktisk slår. Ja. Det er jo en fantastisk følelse. Det er ganske ordentlig. Når det var, vi mente å bløffe, og så vinner vi allikevel. Det er sant. Og også litt spent på hvordan det påvirker dynamikken videre, for nå fikk jo Larsen da se at Rydning byr med for tynn verdi her. Kan hende det at det endrer dynamikken litt både for Larsen og Rydning sin del. Da. Det er jo informasjon som begge to tar til seg, og jeg synes det så ut som at Rydning ble en øliten grad røre i fjeset mens han sopa inn skjetongene. Men her så floppet jo begge par topp, nei, unnskyld, floppet Rydning toppar og Larsen turnet toppar. Så har de tatt det veldig rolig til river her. Begge med to par. Da skal Rydning ut og by, og kommer han ikke til å få syn av en hånd han slår. Det byr bare 400, det kan tenkes at Larsen har lyst til å legge på litt til her. Og det gjør han også, 2200 så det ut som. Kommer vi nok til å få en tenkepause til fra Rydning. Skule litt bort på Larsen. Han er jo nok mer redd for å møte en filler enn for å møte dessert, selv om det blir jo akkurat samme sak for hans del. Da. Men jeg tror han prøver å tenke litt tilbake og fundere litt på hvordan dette her har foregått. Tenke litt på tidligere hender, hvilke tendenser Larsen har vist og så videre, for riverhøyninga, den har vi ikke sett brukt veldig hyppig.
sånn er det ofte når man spiller mot veldig drevne pokerspillere og spesielt I heads-up turneringer og sammenhenger, da blir man ofte satt skikkelig på prøve. Og Larsen har satt Rydning på prøve flere anledninger tidligere. Et hjertedrag som ikke fylte, ingen av stridragene fylte. Jeg skjønner han veldig fristet her. Prøver å tenke seg litt ut til hvilke type hender han kan være opp mot. Og veldig mange av dragehendene, de skjønner jo at de ikke vinner på noen annen måte enn å bløffe. Så kan nok hende han tenker at bløff-frekvensen til Larsen ganske høy her. To par. Får se det på TV I hvert fall. Jeg har ikke kastet ennå. Ja, der kommer kastet og kommer nok til å bli lettet når han som Larsen fortalte ham at han var nødt til å gjøre. Du får se det på TV etterpå. Jo, takk, takk. Så de så høflige også. Det to av to ganger da som Øyvind Larsen har involvert seg ved å prate litt I potten. Når Sverre Rydning har hatt en tung avgjørelse, så har Øyvind Larsen fått det som han vil. Ny dealer, blinder opp, spiller nå 250-500. Vi for ny serie inne I kvartfinalene I øvelse nummer 1 I Norgesmesterskapet I poker 2023. Det fortsatt bare en spiller vi vet om som videre til semifinalen, og det Oskar Bilstad. Jeg skal bare kjapt korrigere meg selv, for Øyvind Larsen har ikke fått det som han vil. Han har fått kast begge gangene, var det jeg egentlig tenkte å si. For her vil han jo åpenbart ha syn, før noen arresterer meg på den. Sverre Rydning da nå. Med pocket S. Han håper jo at Larsen har et eller annet som I øverste del av Larsen sin range her. Men Rydning velger å limpe inn med pocket S. Litt tricky. Prøver å slippe inn Larsen med 7-4. Og Larsen blir sluppet inn, men litt for mye. For han flopper to par her og sjekker. Dette kan bli veldig dyrt for Sverre Rydning. Larsen sjekker, Rydning byr. Og med bunn to par så vil det ikke overraske meg alt for mye om Larsen går for høyning med en gang. Grunnen til det at han skal forsvare hånda si litt grann her nå, vet at den sårbar selv om den veldig god. Og Larsen går til 1500. Han helt enig med deg, Kjetil. Og til Rydning da, som har 11000 bak her. Det ligger 3000 I midten. Storeblind på 500, så det 22 ganger Storeblind bak hos Rydning. Nå det mindre. Nå det 20 ganger Storeblind. Og det ligger mye I midten her. En otter på turn. Larsen fortsatt best. Snakke først. Og se på Rydning. Nå han spent. Han nok forberedt på å få alt inn I midten her nå. Budstørrelsen til Larsen så ut som 1800, da det 5800 I midten. Larsen sikter seg inn på resten av Rydning sine skjetonger. Jeg tror ikke Rydning synes det så veldig gøy lenger nå. Han har riktig nok S-par, men det han som har blitt den passive part I den hånda her. Ja, men det var det jo fra start da han limpet inn messene, så det var litt planen hans, så han bare rett og slett litt uheldig med run-out. Kan slå tilbake her, nå syner han I 1800, da han 8600 bak, og det ligger 7600 I midten. Nå kommer det nier, det kommer nok til å bremse action litt grann,
hos begge to, vil jeg tro, for nå ligger det fire til strid I bordet. Larsen sjekker, Rydning kan nå sjekke bak. Det vel egentlig ingen grunn for ham til å by her nå. Ja, jeg ikke så sikker, for jeg tror kanskje han har en følelse av at et par ikke nødvendigvis best her. Han kan utnytte muligheten til å prøve å ta denne potten, hvis han føler at Larsen, som valgte å check race flop der, på noe lureri. Jeg synes det vil være med litt for høy risiko med tanke på det han sitter igjen med bak her nå. Hvis han byr, så det ikke for value, for å si det sånn. Da gjør han med S-paret til en bluff. Han går all in. Ja. Tungt å syne uten strid her. Ja. Larsen har to par. Han har beste hånda. Hvis han syner her nå, så han videre til semifinale. For turneringslivet til Sverre Eilif Rydning. Det som gjør det veldig vanskelig for Larsen at det så mange andre toparkombinasjoner som også bedre. Men om de ville gått all in heller tvilsomt det også. Nei, du har vel ikke om I hand til bløff her. Da ble det kast til slutt. Og da ender Rydning opp med å vinne en pott med S-par. Ikke fordi S-par var den beste hånda, men han fullførte en tøff linje der. Oi, oi, oi. Det der var nære på for Rydning. Den potten der føler jeg det kommer til å bli pratet litt om senere. For en kvartfinale vi har fått mellom disse to. To veldig, veldig, veldig dyktige spillere som det utrolig gøy å følge med på her. Altså. Det bare å suge til seg informasjon og kunnskap, folkens. For nye serie etter denne heads-up-matchen skal vi da videre til Fixed Limit-øvelsen som startet for noen timer siden. Og holder det da gående med Fixed Limit hele dagen ut, så kommer vi tilbake til semifinaler fra Heads Up på tirsdag. Blinder altså på 250.500 Sverre Rydning I bedre shape nå enn det han var. Har nå mer skjetonger på bordet enn det Øyvind Larsen har, men Øyvind Larsen har dette ekstra livet verdt 10.000 som han kan veksle inn når han måtte ønske det. Larsen åpner med dame 4 til 1000. Rydning velger å syne med dame 10 suit. Og begge treffer. Det et S I floppen der også. Rydning sjekker. Larsen byr 800. Nok litt økt selvtillit også Sverre Rydning etter at han har fått litt skjetonger tilbake. Og fortsatt litt adrenalin så det ut sånn. Ja, det la merke til det. Han var litt skjelven på labben der, og det understreker nok også poenget med at han gjorde om et S-par til en bløff der. Konge på turn, så nok et overkort til begges par. Da går det check, check. Og så en otter på river. Det betyr at Rydning fortsatt best, og betyr at kickeren til dama, den spiller. Vil antageligvis vinne seg nok en fin pott her da. Check, check. Og vips, så Rydning oppe på 18.000 I skjetonger. Skal vi se på stacken til Larsen. Han har vekslet inn livet sitt også han, som Sunniva påpeker I chatten på YouTube. Og det
betyr at det er ganske jevnt. Nei. Kan jo ha noen konger kjekke bak, og ja. Kan jo bløffe plutselig der. Du har lyst til 250, hvis ikke du skal limpe uset. Oi. Du driver og limper uset igjen. Det ikke bra. Så hyggelig Øyvind Larsen som sier fra, faktisk. Det Ja. Han hadde nok forhåpentligvis fått det samme påpekt av dealeren, får vi tro, men 250-500 blinds, og det ble lagt en 500 sjetong i lilleblind der. Det veldig jevnt, som jeg ser. Øyvind Larsen har jo da fem av disse beige 5000 sjetongene. Han har fem røde 1000 sjetonger, og det i seg selv jo da halvparten av sjetongene i spill. Så det da tre blå 500 sjetonger og fem svarte 100 sjetonger. Så han har to i overkant av 2000 sjetonger over halvparten. Men han kunne vært videre til semifinale hvis han hadde tatt det synet for på ene siden. Det var en vanvittig spektakulær pott, men om han hadde finnet synet der, så hadde vi skrudd opp noen hakk, for å si det sånn. Det hadde vært helt enormt. Det står du respekt av. Men det legger seg vant på liven. Vi kan ta en liten oppdatering fra litt tidligere i chatten. Så spurte nemlig Kaffegeir om vi visste hvor mange som med i gammelmannspokeren, eller Fixed Limit Hold'em, som det også heter. Det har jo av mange blitt sett på som et spill for de litt eldre. Til min store fortvilelse, da, for jeg synes jo det et så fantastisk godt spill som dere skal selv få se litt senere da, når vi får turneringen opp på TV-bordet. Og 129 spillere var i hvert fall siste oppdatering jeg hadde på antall startende der. Det et respektabelt antall, det. Ja, jeg tidligere her da jeg så, siste jeg så var det 101, så der kommer det stadig flere og flere spillere inn. Ja, det bra. Vi ser jo bordene til venstre i bakgrunnen her, da jo Fixed Limit Hold'em-bord. Her har vi payouts i heads up. De Fixed Limit payoutsene vil vi jo ikke få før Late Rage over, og vi vet nøyaktig hvor mange spillere som til slutt ender opp i turneringen. Men her det altså 16.628 euro til vinneren. Det rundt regnet 188.000 norske kroner. Begge disse to da, som garantert minst 2.595, men den av disse som tar seg videre til semifinale vil da være garantert over 7.000 euro. Begge med S på hånda. Rydning snakker først, sitter på knappen. Har S7. Og limper inn. Larsen sjekker, så nå har begge skjult håndstyrken sin litt grann her. Ni konge knekt. Ingen av dem treffer. Jo, Larsen treffer, men jeg skulle til å si rydning. Larsen velger egentlig å ikke ta initiativ, selv om han kunne gjort det. Det jo litt sånn skummelt med tanke på limpransjen til rydning som byr 500, og Larsen syner. Og så treffer begge på turn rydning i litt trøbbel nå. Larsen har to par. Rydning drar jo dødt. Det noen delingsmuligheter som kan komme, men ny check fra Larsen. Rydning som nå treffer etter å ha bydd på floppen. Nå går han til 1500. Dette tror jeg Larsen ganske komfortabel med, i og med at rydning også bød på flopp. Ja, det selvfølgelig, han har jo dame 10 i bakhodet. Rydning kan ha dame 10, og derfor så velger han bare å syne. Så kommer det en otter på turn. Larsen i et check-syn-modus her. Jeg tror ikke han kommer til å check-raise hvis rydning byr topparet sitt en gang til. Jeg tror Larsen kommer til å bare syne da. Men samtidig, S9 to par, det veldig, veldig sterkt. Rydning velger å sjekke bak her. Der kunne du bydd mye, ja. Hvis jeg hadde sukka, så var det kanskje ikke... Ja. Der han sier da kunne du bydd mye, så bekreftet det jo også at Larsen var i sjekksyn-modus. Han ville ikke gått over med sine to par.
Nei, det tror ikke jeg ville vært heller. Det den helt åpenbare og vanligste linjen i hvert fall, jo å syne budet der. Blir kul for å skrive begge med S på labben. Er ikke det en veldig 2017-uttrykk på labben? Ungdommen i dag så er jo labben noe helt annet, for det er jo det de kaller det når de sitter og studerer spillet og analyserer hender og situasjoner. Det uttrykket også er i ferd med å gå av litt av motor, skjønner du? Det ble sagt veldig mye i før pandemien i 2019. Ja, jeg synes det kan godt få lov å dø, akkurat det uttrykket der. Men ja, jeg kan fint finne på å bruke labben om hånda selv. Du er jo fra Østfold, var ikke der det oppstod det uttrykket? Det er ikke umulig det, altså. Nei, enten det eller på Edmarken et eller annet sted. Eller. Det er vel kanskje mer dyr med labber på Hedmarken enn Østfold. Du må ikke si at jeg er fra Østfold, Stig, for da ble vi uvenner, altså. Ja, ok, sorry. Østfold, mente jeg. Ja. Ja. Jeg blander alltid de to. Du er ikke den første. Det heter vel ikke det lenger, eller gjør du det? Nei, nå er det jo blitt enten Viken, eller så er det Vestfold og Telemark. Da. Altså, vi har jo beholdt navnet vårt. Vi har ikke lagt oss helt på ryggen. Rydning som byr inn i parret til Larsen. Rydning på knappen. Rydning syner, treffer på turn. Har jo hjertet 7, så han har jo full flush her nå. Som den fireren som kommer, gir han jo par også, men det er det selvfølgelig flushen han spiller. Larsen liker jo ikke det der noe særlig, checker. Så er spørsmålet om Rydning skal by med hjertet 7. Det er fort gjort at motspiller noen ganger har en hjerte som er høyere, og da er det greit å ta det litt med ro. Er nok fornøyd med at Larsen sjekker til ham nå rydning. Da kan han begynne å tenke på om han kanskje skal prøve å gå for litt tynn verdi. Han har gjort det tidligere, men ikke denne gangen. Han sjekker ned og vinner. Nok en liten pott da. Det bølger litt frem og tilbake her, og minner bare på at snakket ikke vi om Siri i går her? Hva var det vi sa om din Siri? Ja, det er altså ikke forstyrr Siri. Det er jeg satte på den i går, men da tok jeg til i morgen tidlig. Til den skal være på til jeg drar fra, står det som et alternativ her, Stig. Hva mener Siri med det? Nei, du, kan du legge igjen den klokka der på hotellrommet i morgen? Det er jo helt håpløst. Det er som Siri, hun ytrer jo bekymring for nesten alt du sier. Ja, det er godt det er noen som passer på meg, tenker jeg da. Larsen åpner dameknekts ut her til 1000 rydning med S9. Hva skal du med klokke? Du har jo både mobiltelefon og laptop. Og ja, det er klokke på dem også. Det er litt sånn har det blitt, vet du. Nei, det har ikke det. Det er viktig det. Ja, Iversen også styrer fælt med den der smartklokka si. Ja, du kan ikke stoppe teknologien og utvikling av Stig. Du må gjerne prøve, men Sverre er fullstendig klar over det. Trebett fra Ryding her til 3200. Larsen syner. Da er det 6400 i midten i det vi går til floppen 3-7-7. Flushdrag for Larsen. Ryding fortsatt best med S-høy. Det er han som snakker først. Larsen sitter der bare med et drag. Potten har blitt så stor at da skal han gå over, prøve å få Rydning til å kaste. Han er klar over at han mest sannsynlig må gå ganske tungt. Så er det samtidig bare syne og håpe på å treffe.
Det noe som ikke ferdig hånd. Det vrient, og da høyner han til 5000. Setter Rydning virkelig på prøve her nå. For Rydning har 11000 bak her. Potten på 12009. Han har Essøy, som er beste hånda og griper etter Chetonger. Eller skulle han bare gjøre en liten vareopptelling? Det vareopptelling enn så lenge. Interessant situasjon også. Sverre Rydning, ja, han velger å gi seg, men han nok inne på tanken her at Essøy vil jo være teknisk sett den beste hånda mot veldig mange drag her. Men det ville vært mye skumle kort uansett. Hadde ikke kastet mot en all in. En god flopp for meg, og mye annet. Blir dere opp, spiller nå 300-600. Ja, men du har eller noe sånn stort par, så... ja, da hadde du fått det på. Ja, ja. Da hadde jeg så bedt. Ja, for Larsen, han gikk jo til 5000, og det vil si at det ville kostet han 6000 å syne hvis Rydning hadde gått all in, og med det flørselaget han hadde nått odds til å gjøre det, så vi jo av grafikken at det var jo 50-50 omtrent. Liten fordel Rydning med Essøy, men... likevel, så det var planen til denne mannen. Han skulle syne hvis Rydningen gikk over. Var villig til å spille for alle brikkene der. Ja, det var jo turneringslivet til Rydningen, ikke til Larsen. Men Larsen plusser på. Leder fortsatt denne heads-upen. Rydning gjorde jo et godt comeback og hadde vel på et tidspunkt en knepen liten ledelse, men nå sitter han der med 10.000 da, og blindene har gått opp. Nå minner jo da på om at Øyvind Larsen også har ekstra livet sitt i spill. Ja, han hadde vel vekslet inn det igjen. Tilbake? Det går jo ikke. Nei, han hadde vekslet det inn. Han har skjetongene i spill. Ja, ja, det var det jeg sa. Ja. Så han sitter med rundt 30.000, ikke ja. 20.000. At grafikken var feil, ja. Da, ja. Altså, da tenkte vi det samme. Vi bare misforstod hverandre. Ja, så han vekslet jo inn litt tidligere enn vi har sett har vært tendensen, men det var rett og slett for å sørge for å dekke motspilleren sin. Det er ikke en ukjent strategi det heller. Jeg måtte. Ja. Du kunne jo komme med en hardere needle også der. Altså. Det du want to look? Er det mistil? Det er mistil. Nei, ikke gjør det! This is versus pigs, of course. As always. Håper ikke du hadde noe bra, for det var mye hardt. Du hadde bare dritt. Spill bare rom. Jeg var ikke noe særlig heller, ja. Kanskje du sparte meg for litt, da? Du hadde sikkert spilt. Nei. Takk for den. Ja. God tone, da. Det har de. Det er litt vennskapelig nydeling her. Ja. Det går begge veier. Det er definitivt alvor det de holder på med, men det går an å kose seg likevel. Ja, det liker godt med begge to her. Er at de gir og tar med, jeg håper å si, samme mynt, så det er bra, og det begge tar det. Det er jo noe som skjedde der, og de tok opp briller, solbrillene og bare... du måtte bare dobbeltsjekke at jeg hadde lagt feil. Dame fires ut for Larsen. Lipper inn. Rydning har 9-8. Sjekke og treffer. En spar der for Larsen. Rydning sjekker vestehånda. Larsen med C-bet til 600.
treningsscener. Sparknekt på turn. Det var ikke det kjedeligste kortet Øyvind Larsen kunne få. Nei, har åpent striddrag nå. Ridning fortsatt best med nye pare. Og Larsen tyngre nå. 3800. Åpent striddrag for begge to. Og første drag I tillegg, ja. Ja, så... Det kortet der var definitivt interessant altså. Det det at Rydning sitt striddrag, det jo det du liker å kalle... Idiotenden, ja. Den lave enden av striden. Noe som livsfarlig I PLO, for da får man det oftere hvis man ikke spiller de korrekte startendene. Det potensielt livsfarlig for Rydning her også, akkurat nå. Kommer det en firer på river. Det betyr at Rydning, han best med nye paret. Det ligger 6000 I midten. Han sjekker. Larsen sitter der med dame høy. Og det han fullstendig klar av. Fjordstad traff en firer. Så han tar litt grann showdown value her, men uansett, det blir det nesten det samme I denne spotten her. Skal han gå... For verdi jo et eller annet, da blir det jo å gjøre om til en bløff, og det velger han å ikke gjøre, han sjekker ned. Nei, Øyvind Larsen treffer, men ikke et av alle de kortene han hadde sjanse til. Nei, gjør ikke det. For å vinne, da. Du, Sverre, Kjetil, sier jeg. Vi har jo Sverre som følger litt med på de andre matchene I kvartfinalene som fortsatt går, så vi setter over til han vi. Og her på sidebordene så gikk det plutselig lynkjapt. Det var på 0,9 så var det to spillere som var klare for semifinalen. De skal møte hverandre. Start med deg, Simon. Du gikk seirende ut av en ganske durabelig og tøff duell her til slutt. Ja, det var tøft det. Han jo en sterk spiller. Men jeg var jo heldig at jeg som hadde kortene på min side. Så... Og du så jo, startet jo veldig bra. At jeg fikk han litt ned I hjørnet, og så kjempet han seg tilbake. Så... Til slutt så tok jeg han I en bløff da, så det litt morsomt med en måte å vinne det. Ekstra deilig når man kanskje får tak I den bløffen her. Vi har også en verdensmester som har lyst til å bli norgesmester her I den heads-up-øvelsen. Og det så jo veldig bra ut tidlig for deg. Du fikk en tidlig ledelse og klarte egentlig å tyne motstander hele veien. Ja, jeg vant sånn en tredjedel av sekken hans første hånda. Jeg tror kanskje han var ute på en bløff der. Jeg fikk aldri se hånda hans, men ja. Og så egentlig bare gikk det min vei hele veien. Jeg bare vant litt og litt og litt. Så hadde han ganske short til slutt. Fikk vi det all in. Jeg hadde S10, han hadde S-knekt. Tier I flopp. GG. Og hvordan får man has på en verdensmester I semifinalen, Simon? Nei, jeg får dra hjem og se finalebordet Vesop igjen da, sikkert. og hvis vi skal oppsummere fra det finalebordet, det handler bare om treffer, gjør det ikke, Espen? Jo, eventuelt at motseieren Hero Kalem bunnpar I sånn her 100 big blind pot, det jo enten eller. Memo til Simon, ikke sett deg inn I boksen I en halv evighet og syn med bunnpar. Den bløffen, den kommer du ikke til å catche nå, eller? Nei, men da det altså klart. Det Sander Østlingen, Frode Gerhardsen, Simon André Solberg. Det de som ble slått ut I kvartfinalen, og de får med seg 2595 euro. Mens Oskar Bilstad, Simen Kinglen Gullbrandsen, Espen Ullen Gjørstad, de videre til semifinalen og nå sikret minst drøyt 7000 euro. Da det bare denne matchen her som vi har på TV-bordet som gjenstår, og det blir enten Øyvind Larsen eller Sverre Eilif Rydning som skal slutte seg til de tre andre I semifinalen. Vi klarer nok en gang å velge den kampen som tar lengst tid. Og det synes jo vi egentlig bare helt topp. Får vi mer poker og mer moro, og jeg synes vi har fått en ordentlig god heads-up-match. Ja, dette her, den melder seg på som en av, om ikke den beste, som vi har vist til nå. Og det blir mye poker utover kvelden også, for når vi ferdig med denne heads-up-matchen, så skal vi til Fixed Limit, ende med øvelse nummer to. Da sitter de seks rundt bordet. Da blir det litt annerledes. Floppen 4, 3, 7 begge treffer. Rydning som treffer best.
Larsen sjekker. Jeg limper et pott dette her, så det ligger 1200 i midten. Check, check. Tor på turn. Da skal Larsen by med det laveste paret. Og ridning syner. Tier på river. Check fra Larsen. Larsen håper jo nå at ridning hadde et flushdrag som han syte med, men vi vet jo at det ikke det, og ridning ingen grunn til å by. Han sjekker og vinner. Hadde litt lyst her så det ut for. Tenker at det kanskje finnes noen hender han kan få betalt av, men det er også kommet til et stadie i kampen hvor det trygge ikke er så dumt valg. Olav vokser litt hit. Øyvind Larsen, fortsatt ledelse i denne heads-up-matchen. Men Sverre Rydning, ja, han kunne jo vært ute, han har vært langt nede tidligere. Og nå er han egentlig tilbake, har rom for spill. Det er det fortsatt. Men med 15 minutter lange blindnivåer og neste nivå som er 400-800, da begynner de jo begge å kjenne det. Også Larsen, selv om han har mest akkurat nå. Og igjen må minne seerne på at chipcounten på grafikken til Øyvind Larsen er ikke riktig. Han har 10 000 mer enn de 14 000 han står oppført med. Sverre Rydning er nødt til å ta alle sjetongene i to omganger da, minimum. Det er jo fordelen Øyvind Larsen har. Når han har mest sjetonger så kan han ikke bli slått ut i en enkelt hånd. Men han har muligheten til å legge det presset på sin motspiller. Samme tendensen som vi så i flere av matchene i går når vi kommer på dette nivået her, 300-600, mer høyere limpefrekvens før flopp. Larsen med 8-4, Rydning med 9-6, ingen av spillerne treffer. Larsen som byr, fordel av å sitte i posisjon. Det er jo en del av denne limpeknappen-strategi, og at du ser hva motspiller gjør, så får du se floppen, og så kan du legge inn et bud hvis du får check-in til deg. Ofte vil da det gjøre at du tar ned potten, men der kommer det allerede nå. 400-800 er blinde. Og det betyr at ja, det er rundt 20 ganger store blind hos denne mannen her. Litt mindre. Det er jo et nivå som ofte føles veldig dyrt da, for det minimumsøyninga til 1600 er en av hver sjetong omtrent. Du må gjøre et lite innhogg i stacken for å involvere deg i pottene, så psykisk sett så kan det ofte føles veldig dyrt. Rydning glimper inn med 7-6 suit og treffer par. Ikke stort der hos Larsen, han har allerede checket. Rydning byr, og da er denne hånda over. Larsen kaster. Fått et bra spørsmål fra Ole Petter Myrmo her, Stig. Når vi sier at vi har valgt det bordet som tar lengst tid, kan det ha noe med at folk spiller litt saktere og tightere og mer forsiktig på TV? Altså du er inne på noe, Ole Petter, for det noen ganger så vil det faktisk være en konsekvens hvis du har spillere som kanskje aldri har sittet på TV-bordet før, og som også kanskje ikke har like lang fartstid i poker som spesielt av denne mannen, Øyvind Larsen. Så du er inne på, og du har et godt poeng. Samtidig de spillerne som vi har hatt på TV-bord gjennom gårsdagen, så er det stort sett veldig erfarne pokerspillere som har spilt mye poker, og da lar det seg ikke påvirke i like stor grad. Men det
klart, det nok noen erfarne pokerspillere som også strammer opp litt grann hvis de ikke har sittet så mye på TV-bord før og som kjenner litt på akkurat den biten, så det kan påvirke litt grann. Men jeg tror ikke noen av de heads-up-duellene som vi har sett til nå har at det har vært grunnen til at de har tatt lang tid. Og det har vi jo fått bekreftet, for det er jo rett og slett spillet og veldig godt spill, og det at det er drevende heads-up-spillere som vi har hatt med å gjøre her, som vet hvilken strategi og taktikk som de må, jeg håper å si, legge og også legge om underveis. Så er man litt redd for å drite seg på TV, er det ikke sånn da? Absolutt. Neida, det er gøy det å kunne få anledning til å spille på TV. Og jeg har jo hørt en del spillere som har vært med på pokeren i årevis som omtaler det som at de har klart å lure seg unna TV-bord i veldig lang tid. Mens andre de har veldig lyst til å sitte her. Larsen fyller flush på river her. Noe han egentlig ikke trengte å gjøre, hadde beste hånd. Trengte å gjøre hvis det ble sjekket, da vel å merke viktig å spesifisere akkurat det. Men det er ganske stor pot, mye som ligger i midten her. Det er dobbeltparet bord også da. Og Rydning sjekker igjen, Larsen kommer nok til å prøve å gå for litt verdi, tror jeg. Rydning ville vært kanskje veldig, nei, han sjekker bak, tenker det er ikke noe vits i. Hvis Rydning hadde vært veldig tricky her og satt med fullt hus. Og det lå nok i midten også til at det var helt greit å velge det sikre fremfor det usikre. Oppen på 17.000 Rydning, fortsatt med 13 da. Marius Måberg, Norgesmesteren fra Gardermoen for et par år siden. Han lurer på, er det ikke bare å fylle opp TV-bordet med noen av de andre bordene om TV-bordet skulle være det som ryker først? Og det er det, altså. I utgangspunktet kunne man gjort det, men i denne heads-up-turneringen så har det nå vært stort sett, bortsett fra siste runde i går, samme turneringsklokke på alle heads-up-matchene. Og det er en liten prosess å flytte opp to spillere opp til TV-bordet. En ting er at de må jo flyttes fysisk, og turneringsklokka, den vil tikke og gå. Og så må det gjøres chip counts også, og det tar litt grann tid. Og hvis de da er på et stadie sånn som dette her i turneringen, hvor blinde er så høye som de er nå, så vil ikke turneringsledelsen gjøre det. For TV-sendingene skal ikke gå utover, eller i så liten som mulig grad skal det påvirke spillet. Rydding, mener jeg. Flopper tress i knekter, får ikke noe betalt for den tressen for Larsen kaster 5-2. Det er mange ting vi, både kommentatorer og dere TV-seere, gjerne skulle ønsket var mulig. Men det er tross alt spillerne som står i fokus. Det er de som vi skal ta hensyn til. De skal slippe i så stor grad som mulig å ta hensyn til oss. Og så er det klart, i noen situasjoner så er det litt sånn gi og ta, og alle er enige om at det er til alles beste. Men vi skal ikke tvinge gjennom noe. Det er tross alt spillerne sin turnering, ikke vår. Det er riktig det. Det er spillerne som har betalt hver eneste euro som er i premiepotten, for eksempel. Så det er de som gjør dette her. Larsen åpner 8-5 til 1600. Rydning forsvarer storeblind med knekt fems ut. Floppen kommer 6-9-9. Hulldrag for Larsen. Rydning er best med knektøy. Det er en kløver for ham der da, så han har bakdør flush. Mulighet. Han sjekker. 1200. Ja, hadde Rydning sittet dypere, hadde det vært for eksempel main event, de hadde vært heads up, og han hadde sittet med 150 ganger storeblind, den der bakdør flush muligheten, den er nok til at han da kunne synt en gate til potensielt. Her synes jeg det blir litt dyrt, men han velger å syne, da tror jeg han har en plan her, kanskje på senere tidspunkt. Han flåter jo nå ut av posisjon, som vi sier. Og flåter i posisjon, det er ofte veldig bra, men nå får han jo det kortet han håpet på.
Det vil være unaturlig at han går I front med det forslaget her, men han kan kanskje ha planlagt en check race hvis han får et bud fra Larsen, og gjør han ikke det, så det får vi aldri svare på. Tier på river, og det betyr at Rydning best med knekt høy. Men det tror han nok ikke at holder egentlig selv, så... Jeg blir ikke overrasket om Rydning prøver å by her etter at Larsen ga fra seg initiativet, og det jo litt det som tanken hans også da, ved å syne det floppbudet, tror jeg. Og dette en ren bløff med beste hånda. Mm. Snakket om ting tidligere, og det blir kast fra Larsen. Ja. Gir seg selv flere muligheter å vinne hånda på da, ved å være litt kreativ. Opp på 16 000. Det 20 ganger store blind. Rundt 70 henne spilt da, så utifra den veldig superenkle forskningen vi hadde I går, så skal de ha inn en 30, 40, 50 hender, men... Det sånn forskning som sånne lureprodukter kjøper seg det er så liten sample size at det Nei, det var nok derfor også, for det føles ikke som at vi skal sitte her I 35-40 hender til altså. Pocket S for Sverre Eire Frydning, og nå kan han potensielt få med seg Larsen litt her også, limper igjen inn med S-paret sitt. Larsen har 8-7 suit. Larsen velger å sjekke den. To veldig interessante hender opp mot hverandre det her. Hadde Rydning åpnet, så hadde han fått syn av Larsen her. En kløver I den floppen for Larsen som kommer 10 høy. Rydning med S-paret. 90% favoritt til å vinne. Larsen trenger rønner et eller annet. Vi husker jo den forrige gangen Sverre Rydning hadde S-par. Det ble en rysere av en pott. Her han en trygg og fin flopp da. Men her, Rydning 800 budet. Larsen kommer nok til å ta seg en gate her, vil jeg tro. Og så avhengig litt av hva som kommer på turn. Nei, ikke bare tar han seg en gate, han check racer. Og dette her minner jo om den forrige gangen Rydning gjorde noe tilsvarende. Ja. Så kommer til å bli satt skikkelig på prøve her igjen Rydning hvis det kommer et godt kort for Larsen. Det kan jo hende til og med at hvis det kommer et blankt kort for Larsen at han går igjen. Tar jo over initiativet. Rydning, han syner. Og så kommer det kløver 5 på turn. Og da Larsen, 5800 I midten. Du snakker først. Du har initiativet. Hvordan skal du få det til å se ut som at du ønsker å ta hele stacken til Rydning, sånn sizing-messig? Altså kanskje 4000... Ja, så var det litt mindre. 3100... Og det jo, dette budet her jo en ting for Rydning, men det jo det Larsen prøver å si til Rydning her, at jeg kommer til å sette deg all in på river. Så det neste budet som jo den store, hva skal vi si, trusselen her. Det det. Det jo et bord som I utgangspunktet ser ganske koselig ut for et S-par, men det viktig å huske på det at det ble ikke jassa opp alt for mye preflop, så... Det kan være mye rart han oppe mot. Og Rydning har jo nå et hulldrag til strid sammen med S-paret sitt, som han kan se på som en potensiell out hvis han oppe mot for eksempel et set. Så han syner, og så kommer det en toer som parrer bordet. Hva gjør Larsen? Rydning har to par nå. Egentlig et godt kort for Rydning hvis Larsen hadde hatt en 10-4 variant eller et eller annet, som ikke helt usannsynlig I og med at han sjekket I store blind. Så Rydning... Litt tryggere nå. Larsen gir opp. Han sjekker. Og da skal vel Rydning kanskje prøve å gå for litt verdi fra for eksempel en tier. Det ikke utenkelig det. Han har en veldig mye sterkere hånd enn det han har flagget sånn som den spilt. Det ligger 12 000 I potten.
Og dette chippy-pott, som vi kaller det. Den som vinner denne potten vil være chip-leader i turneringen. Hvis Larsen finner en mirakuløs måte å vinne på, så vil han få bli chip-leader. Og hvis ikke, vil Sverre Eirik Frydning nå være den nye chip-leaderen i denne heads-up-matchen. Og han pusher, han går all in. Og Larsen har allerede kastet. Oi, oi, oi. Ja, da det snudd, altså. Øyvind Larsen har stort sett vært i føring hele veien, mens nå det Rydning som har den store hammeren, for å si det sånn, da, og truer med å slå ut Larsen. Ja, det vel ikke så alt for lenge til blinde går opp til mitt favorittnivå, hvor det veldig enkelt å regne big blinds. 500-1000, ja. Og se her, det spørsmålet om vi kommer så langt, for Øyvind Larsen med pocket 8 går til 1600. Sverre Rydning har S-konge. Ja, her tror jeg vi får reaksjon. Vil overraske meg veldig hvis vi ikke gjør det. Ja, det er nesten... Her kan det faktisk komme på før flopp også. Jeg tror ikke det gjør det, men det kan gjøre det. Jeg tror nok begge to stoler såpass på sine ferdigheter fortsatt til å manøvrere etter flopp, at jeg tror de begge egentlig ønsker å unngå å få det på før flopp her. Men med andre spillertyper så kunne det lett kommet inn. I det jeg sier det, Rydning pusher på direkte, og Larsen syner, da kommer det på. Og det for turneringslivet til Øyvind Larsen, han foran akkurat nå. Lykke til. Rett opp og stå. Denne vil være over hvis Sverre Rydning går seirende ut av den. Og hvis Øyvind Larsen vinner, så... Vil Rydning ha... Ja, det ikke stort han ville ha igjen da. Seks ganger store blinderne sånn. Og så det ikke noe direkte hjelp til Rydning, men han plukker opp et stridrag også. Har 10 outs, 43%. Larsen fortsatt best. Og knekt, da det enda flere outs til Larsen. Nå vinner han også med en dame. Det too many outs for Øyvind Larsen. Unnskyld for Sverre Rydning. Ja, det var det for Sverre Rydning. Og Øyvind Larsen, han dobler opp, og Rydning sitter igjen med under 5000. Oi. Ja, det snur enormt fort i heads-up poker. Det har vi sagt så mange ganger nå, og vi får jo eksempelet gang på gang. Nå skal det telles opp. Nå får til og med jeg puls. Ja, 20 bigs. Det merkelig det der at alt skal avgjøres på en flip. Du hadde ikke avgjort henne da, men det der var jo viktig. Det kunne vært avgjort for henne. Kanskje jeg prøver å jinxe meg selv. Ja. Første matchen så var jeg nede i 4000. Ja. Ja, det er ikke over ennå, som Øyvind Larsen sier. Han har vært med på dette før og refererte da til den matchen han hadde mot Morten Klein da han var nede på 4000. Så snakket Morten sant, altså. Ja, han gjorde faktisk det. Ikke at vi tvilte på det, Stig. Litt kanskje. Men nå vi i den situasjonen da, at Sverre Rydning, han... kan doble to ganger, og da vil de fortsatt bare være tilbake til likt utgangspunkt. Så han har en lang vei å gå, Sverre Rydning, men han har vist det at han mer enn kapabel til å få det til. Ja, dette her har vært en helt fantastisk kvartfinale. Som vi egentlig forventet, med tre ganger norgesmester Øyvind Larsen, to ganger i heads-up, og begge heads-up-titlene kom da live i... henholdsvis Nottingham og Riga med to års mellomrom.
Mens Sverre Eilig Frydning altså veldig nær en titel for bare noen måneder siden på Gardermoen, hans første, og jakter fortsatt den første. Sant det, sant det. Jeg tror Sverre Rydning en spiller vi får se mer til I årene som kommer, uavhengig av hvordan det går I denne kampen. Han kan fortsatt ta seg videre til semifinale, finale og titel her. Og oi, se her du. Ja, ok. Her skal det vel på. S10 hos Rydning for snaut fem ganger Storeblind. Og Larsen kommer til å syne. Det har han allerede gjort. Og Rydning dominert. Han trenger mye hjelp. Dette jo en god gammeldags cooler, som vi kaller det. Det bare uflaks for Sverre Rydningsdel, for hvis de hadde byttet hender, så hadde de havnet all in da også. Så litt heldig av Øyvind Larsen at det han som har den beste starthånda. Så får vi se hvordan det ender. For turneringslivet til Sverre Rydning. Ingen hjelp der I den floppen. Dame 7-5. Kan selvfølgelig få noen rønne muligheter på turn her. Det gjør han faktisk. Den treffer Larsen. Flere outs for Rydning, for nå det fire konger I motsetning til tre tiere som han hadde. Men gir ingen hjelp, og det betyr at vi mister Sverre Eilig Frydning. Får med seg 2595 I den første NM-turneringen han spiller her nede, ikke den siste. Øyvind Larsen videre til semifinalen. Han har vært der mange ganger før. Han har vunnet den semifinalen to ganger, og da vant han også finale. Han på god vei mot ny finale her nå. Skal da opp mot enten Gulbrandsen, Gjørstad eller Bilstad I semifinalen. De spilles først på tirsdag. Det faktisk allerede trekt, så det Bilstad han skal møte I semien. Ja, det også en enganger Norgesmester I heads-up, så vi har store store kanoner igjen. Vi skal til fixed-limit-turneringen etter dette så fort lar seg gjøre, men først har Sverre tatt en liten prat med... Jeg går ut ifra at det Øyvind Larsen han får tak I her. Her kommer de. Ja, det faktisk Mattis. Ja, Sverre, det gikk ikke helt veien dette her. Nei, jeg gjorde ikke det. Poker merkelig. Det spilles lenge, og så avgjøres alt på en flip, så sånn pokeren. Hvordan du fornøyd med egen innsats og eget spill? Hvordan var glien og uglien I dag? Jeg kjempefornøyd med eget spill I den turneringen. I dag jeg følte at jeg runnet litt dårlig mange spots før flippen. Men jeg synes jeg spilte bra, hadde en god bluff med aces, veldig fornøyd med den. Det en must bluff spot, så jeg fornøyd, men variansen får man ikke gjort noe med. Det litt surt akkurat nå? Det klart det surt. Man nærme de store pengene, og selvfølgelig en NM-titel som betyr ekstremt mye for min del hvis jeg skulle klare det en dag. Men det jo flere muligheter. Du drar ikke hjem I dag. Nei, jeg skal spille alle titlevensa jeg kan, så det flere muligheter. Hva det neste på programmet? Nå det rett inn I fixlimiten, så kjører vi på derfra. Du får ha tusen takk og gratulerer med strålende innsats, og lykke til videre I NM, Sverre. Tusen takk. Ja, Øyvind Larsen I nok en semifinale I heads-up I Norgesmesterskapet. Dette vi 14 år tilbake I tid. Ja, tydeligvis, så gamle triks funker ennå. Fortell litt om matchen. Jevn match, ganske rolig, spillestille begge to, ikke så mye. Jeg vil si han var litt mer aggressiv enn meg, og så mulig han hadde bedre kort. Først I starten, så fikk jeg bedre kort på slutten når det litt større blinde. Og, jeg vil si, matchen blir avgjort på en flip da. Pocket 8 mot S-konge, all in for flop for 85% av alle chipsen. Så. Men det kjenner vi litt på følelsene. 2009-2011, 2023 nok et Øyvind Larsen år? Jeg håper jo det, selvfølgelig. Jeg har jo trua. Så. Men hver match jo veldig vanskelig, og det jo ingen lette motstandere nå kan man igjen få. Men ja, jeg håper det blir ny titel. Ja, nå I hvert fall muligheten der. Du I semifinalen. Det blir, har du fått med deg hvem som motstanderen nå?
Nei, det vet jeg faktisk ikke. Det skal vi finne ut av veldig, veldig kjapt. Men uansett, gratulerer. Hva skjer nå? Det noen dager til semifinalen. Ja, nei, nå blir det å spille de andre eventene. Så det Late Reggae Fixed, og så det 8 Game, og PLO, og Main. Jeg skal spille alt det før semien, ja. Så vi regner med at vi kommer til å se deg mye fremover, det du sier? Ja, det må vi satse på. Så langt, Bratislava, har du levd opp til forventningene? Ja, liker det veldig godt her. Flott, fint kasino. Vært bra mat, vært greit, vært flott her. Og selvfølgelig når man glir bra i heads-up-eventen, som er favoritt-eventen, så er det jo ingenting som er bedre enn det. Nei, vi kan bare si lykke til videre, Øyvind. Det en glede å ha deg tilbake i mixen for nok en titel i heads-up. Vi ses rundt. Vi gjør det. Takk skal du ha.